Da begynner det å bli ro i salen. Statsråd, mine damer og herrer, velkommen til Sårbarhetskonferansen 2023. En årevis konferanse som arrangeres i samarbeid mellom Norges Forsvarsforening og Norsk Totalforsvarsforum. Mitt navn er Knut Helge Hamre, og jeg er generalsekretær i Norges Forsvarsforening. Årets konferanse griper fatt i Totalberedskapskommisjonens anbefalinger, som er mange. Og i dag vil vi fokusere på det kommisjonen sier om næringslivets rolle i totalforsvaret. Dette er også et tema Forsvarskommisjonen har trukket fram. Spørsmålene og anbefalingene er mange. Men helt sentralt er hvordan vi kan sikre at ressurser, digitale tjenester og avhengigheter, materiell og personell finner hverandre og inntar sin riktige plass i krise og krig, slik at vi får full utnyttelse av beredskapsressursene for Forsvaret, men også slik at kjerneoppgavene i det sivile samfunn opprettholdes. Det vil si de grunnleggende nasjonale funksjonene, som definert i sikkerhetsloven, og de kritiske samfunnsfunksjonene som er utledet av DSB. Norge har de beste forutsetninger for å tilpasse totalforsvaret til en ny tid. Behovet for sivil-militært og offentlig-privat samarbeid vil fortsette å vokse. Det vil bli økt press på å etablere prosedyrer og planverk, og det blir nødvendig med flere øvelser med fokus på økt samhandling og koordinerte beslutninger. Ved store, omfattende kriser som treffer flere fylker, involverer svært mange aktører, som går over lang tid og som kanskje kan utvikle seg til væpnet konflikt eller krig, så vil også tidsfaktoren og knapphet på ressurser spille inn i større grad. Da er det vanskelig å se at vi i dag har et tilpasset organ hvor ansvar, rolle og myndighet er gitt i tilstrekkelig grad. Kanskje ligger noe av svaret i å videreutvikle sentralt totalforsvarsforum gjennom å inkludere næringsliv og private aktører i større grad, samt å utvikle dette forumet fra en arena for orientering, samordning og overordnet koordinering til et rådgivende organ for regjeringens kriseråd eller regjeringens sikkerhetsutvalg. Men dette har mange aspekter ved seg, og flere av disse skal vi komme inn på i dag. Takk til dere som har funnet veien hit. Jeg håper at det blir en givende dag, og at dere finner tiden vel anvendt. Konferansen er som sagt et samarbeid mellom Norsk Totalforsvarsforum og Norges Forsvarsforening. Og med dette så vil jeg gi ordet til leder av Norsk Totalforsvarsforum, Hanne Gaarder, som vil lose dere gjennom programmet for dagen. Hanne, vær så god. Der var du. Her står jeg. Tusen takk, Knut. Hjertelig. Hyggelig å se så vidt mange. Jeg fikk litt bakoversveis i går kveld, det må jeg bare innrømme, for det raste inn mailer om at folk hadde fått alt mulig av luftveisinfeksjoner, og ikke minst covid-spøkelse er tydeligvis på plass. Så la oss håpe at vi som er her, vi er friske og raske, og så får vi heller spre det glade budskap videre. Dette arrangementet blir også teipet og lagt ut på YouTube, så vi kan jo fortelle folk om det til de som da ikke har fått anledning til å komme hit i dag. Men vi som er her, vi får gjøre det beste ut av situasjonen. Veldig glad for å ha fått med oss så mange gode foredragsholdere i dag. Ikke minst synes jeg det er veldig hyggelig at vi har fått med oss også justis- og beredskapsministeren. Veldig stas. Jeg har lyst til å bare ta praktiske ting. De grønne skiltene, jeg minner bare om dem. Tilfelle vi må forlate stedet litt fort, så er de grønne skiltene, de leder da ut av huset. De er der, og de er på sidene her. Det føler jeg meg nesten som en sånn cabin crew. Toaletter er på dette planet og på planet nedenfor, altså i første etasje. Lunsjen blir servert utenfor her klokken 11:30. Da tror jeg har vært igjennom det meste av de praktiske tingene. Da har jeg gleden av å introdusere Erik Wold. Han tør være kjent for dere, tror jeg. Han har dominert TV-ruten i mange år. Jeg vet ikke nesten hvilke program du ikke har vært innom, Erik, men for det er vel ganske mange gjennom 25 år i NRK. Så jeg føler meg rimelig trygg på at Erik på en meget god måte skal lose oss gjennom dagen. Så Erik, scenen er din.
applausen. Tusen takk, riktig god morgen. Jeg skal si dere det at under pandemien så glemte vi faktisk det der å klappe. Sånn at vi satt der og glante på hverandre på en skjerm. Så jeg begynte etter at vi slapp ut igjen av det pandemifengselet, så begynte jeg et sånt applaustreningsprogram. For vi hadde jo ikke muskler igjen liksom i armene. Sånn at det har jeg da praktisert, og jeg skjønner jo når jeg kommer hit at jeg må fortsette å praktisere dette. Så i løpet av denne dagen så skal vi ha applaustrening foran hver eneste innlegg. Men tusen takk for at dere klappet for meg. Det er riktig. Det er noen programmer jeg nok ikke har vært innom. Trim for eldre, det var jeg ikke programleder for. Neida, spøk til side. Jeg var ganske riktig i NRK i nesten 25 år. Jeg gjorde to feil da jeg slutta. Det ene, det var jo at jeg slutta ikke etter 25, men etter 24 og et halvt år. Og etter 25 år så får du gullklokke, så derfor har jeg ikke noe klokke. Og så slutta jeg midt mellom to sånne sluttpakkeperioder. Så jeg fikk ikke 5 øre for å slutte heller. Men ellers så har jeg det veldig bra. Nå skal vi komme i gang med det vi er her for nå er det alvor. Det er titlen på den rapporten, den NOU-en som ble lagt frem 5. juni. Rustet for en usikker fremtid var undertitlen. Høringsfristen var 16. oktober. Det kom inn 241 høringssvar, tror jeg. Og hun som da må lese alle sammen og skal da fortelle oss hvordan hun nå har, hvordan rapporten er møtt i Justisdepartementet. Det er selveste justis- og beredskapsminister Emilie Enger Mehl. Stor applaus! Helt når hun kommer opp. Helt når hun kommer opp. Takk. Kjære alle sammen, tusen takk for applausen og for invitasjonen til å komme hit i dag. Jeg vet at det er mange av dere som sitter i rommet og som ser på, som jobber med sikkerhet og beredskap, og det er jo også det som har dominert min hverdag de siste årene. Nå har jeg vært justis- og beredskapsminister i regjeringen i litt over 2 år, og jeg har gjort meg mange erfaringer i løpet av de 2 årene, som jeg skal prøve å snakke litt om, og så skal jeg komme litt inn på rapporten også underveis i innlegget. Men det er spesielt en ting som ble klart for meg egentlig den dagen jeg ble statsråd, og det var jo hvordan offentligheten reagerer på en krise, en hendelse. Det er veldig ofte sånn at ting som har vært, som skjer plutselig, som skjer uventet, som kanskje tar liv, eller som er veldig dramatisk, det får massiv interesse i offentligheten når det plutselig skjer. Min første dag på jobb, det var med Kongsberg-drapene som hadde skjedd dagen før, hvor egentlig alt dreide seg om det. Og siden så har det vært forskjellige typer kriser med jevne og ujevne mellomrom, men ganske kort mellomrom, vil jeg si. Og det er en sånn tilbakevendende ting, sånn som jeg ser det i hvert fall, at det blir stor interesse, det blir veldig mange spørsmål. Hvorfor kunne dette skje? Var vi ikke forberedt? Er ingenting gjort? Og så videre. Så man bruker veldig mye tid på det. Men selv om en hendelse var uventet eller usannsynlig, eller noe folk ikke har tenkt på, så betyr jo ikke det at ingen har tenkt på det. Ofte så er jo en hendelse som får en sånn sensasjonspreg i offentligheten. Det er noe som noen har jobbet med, og noen har tenkt på i forkant. For eksempel, 26. september i fjor, den dagen eksploderte det 2 gassrørledninger i Østersjøen. Og
fra en dag til den andre så var kritisk infrastruktur på norsk sokkel et brennhett tema I avisene. Det var noe som jeg tror mange kanskje ikke hadde tenkt så veldig mye på før. Jeg sier da ikke at det gjelder dere som sitter I dette rommet. Men det var et tema som ble veldig allment interessant. Og det var jo mange spørsmål da knyttet til. Hva skjedde? Hvorfor kunne det skje? Har vi ikke kontroll I sjøen? Og så videre. Men hvis man går litt tilbake igjen og ser på hva sikkerhetsmyndighetene våre for eksempel har sagt I sine trusselvurderinger, så hadde jo de I en årrekke før den eksplosjonen advart om hybride trusler, om hybrid krigføring, om at andre virkemidler enn vold mot personer kan brukes for å skape forstyrrelser og uro I et samfunn, og at kritisk infrastruktur en viktig del av det. Og gjennom våren og sommeren før den eksplosjonen, eller de eksplosjonene, så hadde også regjeringen jobbet mye med flere viktige saker, og særlig på grunn av at Ukraina-krigen brøt ut på våren. Men et par av de var at vi fikk Equinor og Gassco underlagt deler av sikkerhetsloven. Det var jo et ledd I beskyttelse av kritisk viktig infrastruktur. Vi hadde også definert to såkalte grunnleggende nasjonale funksjoner på norsk sokkel. Og det var saker som, da vi gjorde det da, den sommeren, så var ikke det så veldig lett å selge ut til mediene. Det var ikke noe som hadde så veldig stor interesse der og da. Men når disse eksplosjonene skjedde, så var det plutselig høyaktuelt. Og så la den verste stormen seg, og så var kanskje ikke kritisk infrastruktur noe folk flest tenkte på en lang periode. Og dette her snakket jeg om på en annen konferanse, for kanskje, nå husker jeg ikke akkurat hvilken dato det var, men stormen hadde I hvert fall lagt seg, og så dro jeg fra konferansen, og en time senere så hadde eksplodert, eller kom nyheten om at det eksploderte utenfor Finland. Så poenget med å fortelle denne historien jo egentlig at for oss som jobber med sikkerhet og beredskap, så det viktig å klare å prioritere ting, og være oppmerksom på ting, og forberedt på ting, før det når avisforsidene. Kanskje også selv om de tiltakene man gjør eller prioriterer, ikke det som skaper de største overskriftene, eller gir den største gevinsten der og da. Men det jo forebygging. Det god beredskap. Og jeg opplever jo beredskap noen ganger som kanskje det umuliges kunst. Det jo å forsøke å skaffe seg kontroll over en fremtid som vi ikke kjenner til. Og alt det som aldri skjer på grunn av at vi har god beredskap, det får vi jo heller ikke vite om. Og det perspektivet synes jeg det viktig å ha med seg, fordi det jo veldig mange av dere og folk som jobber med beredskap, sikkerhet, forsvar, sikkerhetstjenestene på sivil side, som gjør en utrolig viktig jobb og lykkes hver dag, men som sjelden henter noe særlig ros for det I mediene. Men når det går galt, da alles øyne rettet mot dem. Til syvende og sist så handler jo sikkerhet og beredskap mye om hvor stor grad av kontroll vi har over trusler, mulige angrep, hendelser som kan skje, og hvilken sårbarhet vi villige til å akseptere som samfunn, hvilken risiko vi villige til å ta I stort. Vi lever jo I en tid hvor både de hybride og de fysiske truslene materialiserer seg rundt oss, dessverre. Mye foregår jo I cyberdomene eller skjult for det blotte øyet. Vi vet for eksempel at antageligvis I dette øyeblikk så det noen som prøver å hacke seg inn I forskjellige systemer I næringslivet eller I offentlig sektor, få tak I statshemmeligheter, få tak I etterretningsinformasjon. Og så prøver vi på den andre siden å gjøre jobben deres mest mulig vanskelig, uten at vi skal bli helt et samfunn som beskrevet I boka 1984. Og den balansen vanskelig, men jeg mener at vi har god kontroll på mye. Og så mener jeg også at den dagen vi tror at vi har full kontroll, så vi ikke nok årvåkne, og at dette en jobb vi aldri blir ferdig med. Nasjonal kontroll det et begrep som jeg har vært veldig opptatt av I mitt politiske engasjement, og det jo noe som jeg åpenbart mener viktig at man har og styrker.
Regjeringen har lagt frem en egen stortingsmelding om nasjonal kontroll og digital motstandskraft, hvor vi peker i en retning hvor vi mener at vi trenger mer kontroll og ikke mindre. Men dette er jo den vanskelige balansegangen mellom hvor mye ressurser vil vi bruke opp mot hvilken risiko vi aksepterer, hvor sterke inngrep ønsker vi å gjøre overfor sivilsamfunnet vårt. En ting som vi gjorde tidlig i regjeringsperioden vår på grunn av viktigheten av nasjonal kontroll og beredskap, det var jo å sette ned to viktige kommisjoner, Totalberedskapskommisjonen og Forsvarskommisjonen. Som kanskje er bakteppet for hvorfor jeg er her i dag. Men det er jeg veldig glad for at vi gjorde, og det er jo også noe som Senterpartiet har foreslått flere ganger. Vi har blitt nedstemt på det i Stortinget, men vi mente altså at det var riktig, fordi det var over 20 år siden forrige gjennomgang av samfunnets hele og fulle beredskap. Og det er kanskje litt vanskelig å se for seg nå, men hvis vi går tilbake til da vi diskuterte å sette ned Totalberedskapskommisjonen og gjorde det, så da var sikkerhetssituasjonen en annen. Da var det slutten, da, det visste jo ikke vi, men av flere tiår med fred og trygghet. Og den 21. januar 2022, når vi satte ned kommisjonen, så visste både jeg og ikke minst Harald Sunde, som har ledet arbeidet, at det var en viktig kommisjon. Men hvor viktig den skulle bli, det visste vi ikke. For som alle her vet, så gikk jo Russland til invasjon av Ukraina bare en måned og et par dager etterpå. Det gjorde jo kommisjonen enda viktigere, og ikke minst veldig aktuell. Og det var, jeg er også veldig glad for at vi nå har produktet, og at det er oppdatert. For det er skrevet parallelt med den utviklingen vi har hatt det siste halvannet året. Og nå som vi har to solide rapporter, så skal vi jo omsette de i både handling og i retning. Og da må jeg nok komme tilbake igjen på et senere tidspunkt, fordi vi skal legge frem flere viktige arbeider som bygger på disse kommisjonsrapportene. Blant annet så jobber vi med en stortingsmelding om totalberedskap, og så kommer det også en ny langtidsplan for Forsvaret. Rapporten den har jo vært på høring nå. Det er jo også et veldig godt bidrag til det kunnskapsgrunnlaget vi får med oss med alle de høringsinnspillene som har kommet, og det jobbes med i departementet å gå gjennom alle. I tillegg til de to kommisjonene som vi har, så hadde vi jo også rett før krigen i Ukraina, som flere talere har vært inne på allerede, en pandemi. Den er jo også grundig evaluert, og det finnes flere rapporter som også blir en del av arbeidet med å bygge opp beredskapen videre. Totalberedskapskommisjonen den sier jo at det er veldig mye bra i beredskapssystemet vårt, og det tenker jeg er et godt utgangspunkt. Men så har den også kommet med 10 hovedanbefalinger som vi ser nærmere på, og som gir oss en retning for den meldingen vi skal legge frem til Stortinget. Og hele målet for at vi satte den ned i utgangspunktet, og den jobben vi gjør med meldingen nå, det er jo at vi ønsker en høyere beredskap. Vi ønsker å prioritere opp beredskap og sikkerhet, og vi vil at det skal gjelde for hele Norge, både til lands og til havs, og jeg er jo glad for at regjeringen også før den nye sikkerhetspolitiske situasjonen hadde en så tydelig retning knyttet til beredskap i sin regjeringsplattform. Så er tema for denne konferansen, sånn som jeg skjønner det, spesielt hva som er næringslivets rolle i beredskapen. Næringslivet har en ekstremt viktig rolle i beredskapen, det tror jeg vi kan slå fast, og er til stede på så mange forskjellige fronter. Og det er også
fint å si at flere av forslagene til Totalberedskapskommisjonen går ut på å ta med seg flere aktører og bedre samarbeide mellom offentlig og privat sektor, hvor da særlig næringslivet trekkes fram. Det ikke så, det ganske ofte egentlig at jeg ute og treffer, hva skal jeg si, eller ute på, I sammenheng med ting som har skjedd, da, og treffer aktører fra næringslivet som blir en viktig rolle. For eksempel så var det jo ekstremvær I høst. Jeg var ved den store demningen som brast noen timer før det skjedde. Jeg fra det området, på, I Solør I Hedmark. Og de første jeg møtte der, det var gravemaskinentreprenører fra lokalsamfunnet, som var og prøvde da, å forhindre at den skulle briste. De måtte gi opp til slutt, men det var utrolig viktig at de var der, og at man hadde de lokale ressursene å trekke på. Så det jo også ofte private eiere som drifter, utvikler kritisk infrastruktur, som spiller en helt avgjørende rolle for forsyningssikkerheten vår. Det var jo litt inne på I stad med rørledningene I Østersjøen. Og det jo også aktører som har veldig viktig kunnskap om hvordan de tekniske systemene bygget opp, hvilke potensielle sårbarheter finnes I systemene, hva blir egentlig konsekvensen av eventuelt bortfall, eventuelt skade. Vi har I dag allerede regelverk som kan stille krav til næringslivet, men vi må se på bredden av virkemidler, og så tror jeg bevisstheten om næringslivets egen rolle utrolig viktig. Og jeg opplever også næringslivet generelt, det jo et stort område å si generelt om, men som veldig positivt innstilt og som en del av laget. Og for eksempel det vi gjorde I fjor med å underlegge Equinor og Gassco deler av sikkerhetsloven, det var jo en vei å gå for å få det til å skje. Men vi fikk det til, og jeg tror på flere og flere områder at man må se på den type samarbeid for å klare å sikre oss enda bedre. Totalberedskapskommisjonen kom med forslag om partnerskap og næringslivets deltakelse i en mulig nasjonal integrert forsyningsberedskapsorganisasjon. Det jo også en veldig interessant tanke, og det jo noe som vi ser spesielt på nå I samarbeid med Nærings- og Fiskeridepartementet når vi jobber med stortingsmeldingen. Og uansett hvilken krise som rammer oss, så tror jeg vi kan slå fast at det blir veldig vanskelig å klare seg uten de ressursene som finnes I næringslivet, uten kunnskapen og uten folka. Og det folk som bidrar enten de blir der de eller I noen tilfeller kalles ut til å gjøre andre oppgaver fordi man en del av forsvaret eller sivilforsvaret eller andre ting. Og på den måten så bidrar jo også veldig mange arbeidsgivere I kriser ved å la folk være frivillige, la folk stille opp. Og det også en veldig viktig operativ evne I næringslivet, og derfor så deltar de også på planer og øvelser. Og siste øvelsen jeg var innom, hvor det var et offentlig, privat, sivilt, militært samarbeid, det var på Telenor, øvelse knyttet til cyberangrep. Et veldig godt eksempel på viktigheten av å sitte sammen, øve sammen, ha felles rutiner og forståelse. Så jo alle kriser ulike, og samtidig så har jo mange av de flere ting til felles. Jeg rekker ikke å si alle nå, men jeg kan jo nevne to som viktige. Det ene jo at enhver krise skjer, I hvert fall når den skjer I Norge, skjer I en kommune. Det veldig mange kriser hvor vi helt avhengig av å ha en nærhet I beredskapen vår. Ekstremværet hans var et veldig godt eksempel på det. Jeg vil også si at trusselen fra fremmede etterretning, hybridtrusler, et godt eksempel, for vi ser at veldig mange av målene for den type fremmed uønsket aktivitet ikke nødvendigvis ligger I Oslo, men ligger enten I sjøen eller I spredt rundt I landet. Så vi trenger både kommuner, statsforvaltere, nødetater, næringslivet, frivillige, hele beredskapsspektret, som må ha også lokalkunnskap på plass når det haster, eller som må være til stede og ha oversikt for å kunne både håndtere og forebygge forskjellige typer hendelser. Så det en annen ting som
kriser har til felles, og det jo at det ganske mange behov menneskene, eller menneskene, vi mennesker, klarer seg uten. Men vi trenger vann, og vi trenger mat. Og mat trenger vi kanskje spesielt I en krise. Det har jo også mye å gjøre med evnen til å stå over tid I en krise, utholdenheten. Og her også næringslivet en veldig viktig aktør. I Norge vi så heldige at vi har bønder og fiskeri som produserer mat I hele landet vårt. Det jo noe som man kan ha delte meninger om, men jeg mener jo veldig sterkt at det også en viktig del av beredskapen vår og av motstandsdyktigheten vår. Og det jo også helt grunnleggende for folks trygghet. Det ganske mange store konflikter I verden som enten har startet med eller blitt forverret av at det blir uro rundt forsyning av mat. Og hvis det blir uro rundt mat, så blir det veldig fort uro rundt andre ting eller alle ting. I Norge så har vi I dag god tilgang på mat, både gjennom den maten vi produserer selv og forsyningslinjene våre, men den fremtiden vi tror vi kommer til å møte, så mener jeg også at det behov for å sørge for enda bedre beredskap, enda bedre sikkerhet rundt forsyningslinjen og enda høyere selvforsyning. Akkurat mat en type forsikring som vi ikke kan gamble på og ikke ha hvis det virkelig gjelder. Og det jo en av grunnene til at regjeringen vil ha beredskapslagring av matkorn, som vi mener en billig og nødvendig forsikring hvis det sånn at en krise skulle ramme oss. Derfor kommer vi til å etablere det. Det jo også en sak som veldig glad for at vi har at nå blir en realitet. Og vi kommer til å bygge beredskapslager med 15 000 tonn korn per år, hvor vi også sprer lagringen rundt I hele landet, med bakgrunn I det jeg sa om viktigheten av å ha nærhet. Det jo noe som vi også har satt av penger til I budsjettet I 2024 med 63 millioner, og det vil kunne gi befolkningen 3 måneders forbruk av mat, og det jo noe vi gjør fordi det kan bli enda dyrere å la være. Som så mange ting på forebyggingsområdet og beredskapsområdet. Og så det jo en annen erfaring jeg har gjort meg som justis- og beredskapsminister, jo at det å prioritere forebygging og beredskap, det jo ikke alltid så lett, fordi, eller det lett for meg, men man skal jo ha politisk oppslutning og støtte I befolkningen til å gjøre det. Og det jo litt tilbake til det jeg var inne på tidligere, at Hvis man lykkes med forebygging, så får man jo ikke se gevinsten egentlig, for da går jo ting bra. Da skjer det ikke. Men det gjelder jo litt, det jo litt det samme som å bruke penger på forsikring. Jeg tipper at det mange her som synes det en litt kjedelig regning å betale. Men det kan bli veldig mye dyrere å la være. Og så det krevende å vurdere hvor mye penger det riktig å bruke på beredskap nå, fordi... Jeg ser på det området som en liten omdefinisjon egentlig av det gamle uttrykket «mye vil ha mer» til «mye trenger mer». For det jo sånn at for det første så lever vi en tid hvor det skjer flere, mer alvorlige, mer sammensatte hendelser, og det skjer ofte samtidig. Vi vet at forskjellige trusselaktører de, jobber like fort som oss, og ikke fortere, og klarer ofte å ta I bruk avanserte verktøy, nye verktøy, nye metoder, som vi også må holde tritt med. Og ikke minst så det jo også sånn at når vi blir bedre, så oppdager vi også ofte enda flere sårbarheter eller trusler som vi må beskytte oss mot, og det kan jo også bli dyrt. For eksempel så det kanskje noen av dere som har sett nylig at Kripos har sagt at de bare kan etterforske 40 av 100 kriminelle nettverk I Norge, eller det de har mest kontroll på. Og det jo, høres jo veldig ille ut egentlig, men det som bra med det jo at de har oversikt over disse 100 nettverkene, noe de ikke hadde før, fordi de har fått nye metoder til å oppdage dem. Men da kommer jo en spørsmål om hvorfor. Da kommer ressursbehovet og spørsmålet, kan vi leve med denne risikoen? Så jeg tror antageligvis at det aldri blir nok, men vi har kontroll på mye, og regjeringen har også flere planer for å sikre Norge enda bedre.
Vi skal som sagt legge frem stortingsmeldingen, og vi skal legge frem langtidsplan. Jeg skal nevne et par ting til, som jeg også mener viktig her. Vi har jo holdt på mye med noe de siste årene, som kanskje ikke for dere her, men for en god del folk vil jeg tro høres litt kjedelig ut, litt fremmed, men som veldig viktig, og det jo å kartlegge verdier og sårbarheter i samfunnet. Det handler jo rett og slett om å gå gjennom samfunnet vårt og finne ut hva det viktig å beskytte. Både de tingene som faller utenfor og innenfor sikkerhetsloven, og det også noe som private aktører gjør og bør gjøre. For da, når man har den oversikten, så kan man også prioritere hva som viktigst. Regjeringen har også lagt frem Norges første lov om digital sikkerhet. Det jeg glad for at vi får. Den skal behandles i Stortinget i høst, og med vårt lovforslag så blir det stilt en rekke krav til flere virksomheter enn i dag, som viktige for samfunnet på en eller annen måte. Energi, transport, helse, vannforsyning, bank, finansmarkedet og digital infrastruktur. Og de selskapene som får nye krav, de blir blant annet pliktig til å gjøre sikkerhetstiltak i forhold til den risikoen virksomheten representerer. Og så blir de også pliktig til å varsle myndighetene hvis de blir utsatt for angrep. Og det viktig, for da når vi får beskjed, så kan vi også bruke den informasjonen til å oppdage om det ting på gang andre steder. Vi har også i mange budsjetter prioritert beredskap og sikkerhet høyt. Og så det jo vanskelig nå, fordi inflasjonen så høy som den er. Jeg vet at for eksempel selv om politiet har fått egentlig vært en budsjettvinner i alle budsjettene, så opplever man det som veldig krevende ute i etatene, fordi kostnadene også har økt. Men vi har prioritert å øke evnen til sivilforsvaret, til forsvaret, og sikre at vi møter den nye sikkerhetspolitiske situasjonen, for eksempel i politi og PST, og det kommer vi også til å fortsette å gjøre i årene som kommer. Vi har faset inn 16 nye, eller vi snart ferdig med å fase inn 16 nye redningshelikoptre. Hovedredningssentralen har vi styrka, og redningsberedskapen i nord med det. Og så har vi etablert et nytt mobilt varslingssystem, nødvarsel, som kanskje noen av dere har fått på telefonen. Og det har vi jo begynt, det har jo vært tatt i bruk og vært veldig nyttig i flere hendelser. Det har vi også gjort oss noen erfaringer med, hvor det har gått ikke helt på skinnene i starten, men det nyttige erfaringer å ha med seg, sånn at vi kan sikre at det også blir et veldig godt og spisset verktøy til å varsle folk. For eksempel hvis man må komme seg ut av et område raskt, eller hvis det fare på ferde. Og så vi som sagt ikke ferdige. Og jeg glad for at jeg opplever en økende bevissthet og vilje til å prioritere beredskap i hele samfunnet. Dessverre så tror jeg det har skjedd mye på grunn av den russiske invasjonen av Ukraina, som vi gjerne skulle vært foruten. Men det positivt at dette noe flere folk tenker på. Både den hverdagsberedskapen, egenberedskapen man har hjemme, som vi ser på målinger at det går opp, men også det at det blir politisk flertall og enighet om å prioritere det blant annet i budsjetter, eller når vi skal vurdere hvilke verktøy og virkemidler det riktig å gi til for eksempel sikkerhetstjenestene våre. Så ser jeg frem til å legge frem resultatene av Totalberedskapskommisjonen og den stortingsmeldingen vi skal ha. Vi heldigvis et motstandsdyktig samfunn allerede, rikt på mange ressurser, både de menneskelige, økonomiske og materielle. Men jeg ser også frem til at vi får gitt et enda større bidrag til å sikre oss enda bedre for en usikker fremtid. Så tusen takk. Du skal få denne her. Jeg tror den innenfor sånn gaveregler og sånn. Men jeg har lyst til å stille deg et spørsmål først. Du var inne på det. Utviklingen går jo ikke akkurat i riktig retning, for å si det sånn. Bare på det snaue halvåret siden denne utredningen kom, så har det altså vært to dramatiske nye hendelser eller situasjoner. Altså, du nevnte Hans.
Og vi har fått en krig i Midtøsten. Hvordan påvirker dette her at det bare blir verre og verre så raskt det arbeidet skal gjøre med dette? Det jo en veldig krevende tid, og jeg tror i hvert fall mine beredskapsetater merker det veldig godt på kroppen, for det mange folk og systemer som har stått lenge i krisehåndtering. Og i det man føler at man ferdig, for eksempel med pandemien, da, så da kommer det en krig. I det Hans var over, så har vi en ny krig i Midtøsten. Altså, det ting oppå hverandre, men det jo litt den nye tiden vi lever i også. Og jeg tror det som spesielt viktig på bakgrunn av det, jo egentlig det å få beredskapstenkningen og forebygging ut i hele samfunnet. Det på en måte ikke... altså, i dagens norske samfunn så det kanskje blitt litt sånn at når noe går galt, eller når man skal ha noe gjort, så forventer man at noen andre kan løse det for seg. Man kan kjøpe en tjeneste, man kan på en måte... ansvaret kan ligge på noen andre da, men for å lykkes med totalberedskap så tror jeg alle må ta litt ansvar, både hjemme hos seg selv og som en del av beredskapen der man bor og at alle bedrifter også må være med, for hvis vi ikke liksom får hvis vi ikke får alle med, så får vi heller ikke tetta alle hull da. Så det mange utfordringer med at det skjer så mye samtidig, men kanskje det viktigste rett og slett å liksom ha med hele offentlig og privat sektor og det militære og sivile sammen i enda større grad. Jeg tror at jeg har forsamlingen med meg, Emilie, når jeg da sier tusen takk for at du tok deg tid til å være her sammen med oss i dag, og lykke til med det viktige arbeidet som du skal gjøre videre. Knut Helge Hamre var veldig opptatt av at du måtte få akkurat denne posen. Okay, fordi at det noe oppi der som han veldig opptatt av at du skal ha. Oh, ja. Jeg har ikke tittet, så jeg vet ikke. Spennende. Men, og som sagt, jeg tror ikke du behøver registrere den i det der registret. Må registrere den, men så lenge det innenfor. Så. Men det innenfor. Ja. Tusen takk. Takk. Og lykke til videre. Det et fantastisk program vi har i dag. Det kan jeg si bare ved at jeg har lest CV-en til samtlige foredragsholdere. Det så mye kompetanse, kunnskap og erfaring innenfor mange områder, men ganske særlig selvfølgelig da dette som vårt tema i dag, at man blir mektig imponert. Som Anne Garder og Knut Helge Hamre sa, det næringsliv som hovedfokus for og integreringen av næringslivet i totalberedskapen som hovedfokus for denne dagen. Og det også den fjerde anbefalingen av de 10 hovedanbefalingene som denne totalberedskapskommisjonen kom med, og hvordan kan dette samarbeidet utvikles på best mulig måte for å styrke beredskapen. Først ut altså professor Odd Jarl Borg, som da satt i kommisjonen og har vært med på å skrive den. Han professor ved Nord Universitet. Han leder for Nordlab, som universitetets beredskapsledelses laboratorium. Det et langt og vanskelig ord, men og han professor mange steder, og han har enorm erfaring fra hette. Så jeg skal ikke bruke mer tid av hans tid, men ta godt imot med en stor applaus, Odd Jarl Borg. Ja, takk for det. Takk for invitasjonen på et spennende tema. Jeg skal prøve å dra litt opp rundt dette med plansjen. Ja. Med Totalberedskapskommisjonens arbeid. Jeg skal prøve å først dra litt rundt dette med hva det som har gjort at
kommisjonen har valgt den titelen som man har på dette arbeidet, nemlig «Nå er det alvor». Og for å koble det til statsråden, så kan vi jo se at de tre første temaene her var jo på en måte ikke noe som hadde noe sentralt fokus før denne kommisjonen sette i gang. Men så ble det da på en måte mer og mer sentralt og mer urovekkende. Og selvfølgelig det formet en god del av kommisjonens arbeid. Og ikke minst det bredden i det arbeidet som skulle gjøres knyttet til hvilke sektorer som kunne rammes, hvilke områder skulle man kunne mobilisere ressurser fra, og så videre. Jeg har laget min egen verkart over den utviklingen som vi på en måte har måttet ha sett for oss. Og vi skulle jo ha et 10 pluss 10 års perspektiv på arbeidet. Og denne illustrerer litt grann hvordan vi fra å gå på en slags normal situasjon med uheld og kriser som vi på en måte hadde nok med fra i utgangspunktet i grunnberedskapen, så har vi måttet takle stadig flere typer hendelser som øker i omfang og i alvorlighetsgrad. Og vi har sett det på ekstremværsiden, for eksempel med Hans. Vi har sett det på selvfølgelig med koronapandemien. Og så får vi da alle disse hendelsene som har med noen som står bak og vil lage problemer for oss. Noe som da vi trodde på en måte i den dype freden kanskje ikke var noe vi skulle tenke på i det hele tatt. Og som det siste krisescenarioet som kriseutvalget for atomberedskap har fått i oppdrag å gjøre, nemlig bruk av atomvåpen i vårt nærmiljø. Det var jo noe som vår generasjon trodde vi var ferdig med etter den kalde krigen, der vi selvfølgelig drev og øvde på de her tingene, men vi var glad for at vi slapp å tenke på det da etter 90-tallet. Og da er vi midt inne i denne type scenarioer, som er jo egentlig vanvittig å tenke på. Hva i all verden skal kommunene gjøre når det gjelder å være forberedt på krig? Hva er det slags utfordringer vi står overfor da? Og vi kan i grunn bare ta for oss alle de verste ros-scenarioene som vi kan ha laget, og så kan vi sette dem opp på hverandre, og så ser vi da hva det vi skal være forberedt på inn i en krigsscenario. Og dette er selvfølgelig en kjempeutfordring også for næringslivet, fordi at næringslivet spiller en så stor rolle i totalberedskap, og en mye større rolle jo mer oppover i krisespektret vi kommer, jo mer alvorlig krisene blir i realiteten. Fordi at vi har i så stor grad vært av å kunne ha tatt som en selvfølge at næringslivet, jo, de tar ansvaret for sine produkter og tjenester, de tar ansvaret for den kritiske infrastrukturen, de tar ansvaret for masse av de grunnleggende nasjonale funksjonene. Og statsråden var jo inne på noen av de her områdene som er der næringslivet virkelig bidrar. Vi har jo også kanskje ikke tenkt på at næringslivet sitter jo på en gedigen kraft i retning av investeringer, i retning av innovasjon, som vi så til de grader trenger når vi skal bevege oss opp i å tenke i øvre delen av krisespektret. Og det gjør jo at næringslivet må integreres tett opp i det utviklingsarbeidet som skjer i den offentlige beredskapen, både den sivile og den militære. Og så har selvfølgelig også næringslivet en kjempe egenberedskap, som vi da har sett for meg som jobber mye med den maritime beredskapen, ta cruiseskipet Viking Sky. Hendelsen, det var stort sett sivile, private beredskapskapasiteter som var brukt i den redningsaksjonen. Og så er selvfølgelig næringslivet, for eksempel med Telenor eller Equinor, for den saks skyld, de har jo et internasjonalt forgreinet nettverk. De har et etterretningssystem eller informasjonssystem, og vi vil kalle det det som kanskje matcher det som man sitter på i det offentlige. Og dette er jo en fantastisk ressurs som vi kan bruke inn i å forberede oss på de krisene som er, og selvfølgelig mobilisere ressurser, ikke bare nasjonalt, men også i de andre landene som kan støtte oss.
Så da utfordringene til stede, og kommisjonen har lagt en god del vekt på hva det vi mangler når det gjelder å integrere næringslivet. Vi har tatt næringslivet kanskje som en selvfølge. Vi har kanskje gjort opp regning uten verdt at de skulle være der til stede i å holde ut når de store krisene inntreffer. Men vi har en diskusjon rundt de økonomiske konsekvensene. Hvor mye penger skal vi bruke, var statsråden inne på. Skal vi bort ifra denne tenkningen rundt økonomisk optimalisering som vi som utdannede siviløkonomer hele tiden stresser? Global sourcing og just in time er jo det er jo verktøy for å kunne holde nede kostnadene knyttet til forbrukerne, kostnadene til samfunnet som helhet. Og skal vi bort ifra disse prinsippene, så koster det penger, rett og slett. Så vi må rett og slett da henge bjella på katta og si at jo, ok, vi må ha de forsyningskapasitetene, vi må ha den redundansen, men da må noen betale for det. Enten forbrukerne eller hans stat. Bare for å illustrere arbeidet med sokkelberedskapen. Equinor og de andre operatørene er jo verdensledende innenfor søk og redning, innenfor oljevern, innenfor helseberedskap til sjøs. Men det koster utrolig mye. Skal vi nå inn med en sokkelberedskap knyttet til fysisk sikring og mot en aggressor, så vil det koste mange ganger, for å si det sånn. Sikring og beredskap, altså fysisk sikring, er da vanvittig kostbart til sjøs. Så ser vi i tillegg hvor mange aktører som da skal koordineres og mobiliseres i en sånn hendelse, inklusiv alle våpengrenene i forsvaret. Så vi må på en måte tenke gjennom en kjempeutfordring knyttet til å integrere næringslivet. Det er at det dreier seg om formelle avtaler og forpliktelser. Og det dreier seg om finansiering og kompensasjon for de ekstra utgifter som næringslivet sitter på. Og på alle disse områdene, helt ned på rekvisisjonssporet, så må vi på en måte tenke gjennom hva det vi må ut og finansiere, og hva det vi skal sikre oss i næringslivssammenheng. Så det her har kommisjonen på en måte jobbet med, og det første da selvfølgelig å knytte sammen et partnerskap, altså der næringslivet med på alle nivåer når vi tenker beredskap. Og vi har også tenkt på dette med forsyningssituasjonen og det området der som vi da etter koronapandemien og selvfølgelig i en krigsscenario må ha veldig mye fokus på. Informasjonsstrømmene, ja, de har ikke vært gode og må tenkes gjennom innenfor den store sikkerhetsdiskusjonen. Ja, de ulike områdene har vært ganske nøye diskutert i kommisjonens arbeid. Sekretariatet har gjort en fantastisk jobb med å bringe inn impulser fra de ulike sektorene, fra de ulike næringene, og de godt reflektert rundt, tror vi. Energiforsyninger, ja, vi må bare erkjenne at når vi mister strømmen, så mister vi på en måte hele samfunnsaktiviteten. Og det rett og slett pri nummer én, å tenke gjennom alle elementer av hva som kan gå galt i forhold til strømforsyning. Vi holder på med en bok om hybrid krigføring med samarbeid med ukrainske kollegaer, og det de gikk på først, det var selvfølgelig kraftforsyninger. Og det gjorde de på en måte lenge før de, både på cybersiden og på det fysiske ødeleggelsen, det gjorde de lenge før de kom med tanks og kanoner. Så vi må på en måte på energiforsyningssiden ta de nødvendige kostnadene knyttet til å sikre med fysisk sikring og med redundans og kapasitetsutvikling i de ulike regionene. Og det samme for så vidt tilfelle på digital infrastruktur og digital sikkerhet, som vi får høre mer om fra Telenor. Forsyningssikkerheten var statsråden inne på. Ja, vi har en jobb å gjøre med å tenke gjennom alle de områdene, eller de mest kritiske områdene, der vi ikke vil ta noe risiko. Der vi må ha de nødvendige lagrene og sikre hele verdikjeden mot at det blir avbrudd.
Og matforsyningen selvfølgelig noe av det viktigste, og for jo lenger nord man kommer, jo mer kritisk blir dette. Ja, vi har fisken i havet og havbruk, men forsyningslinjen blir lang når det gjelder de øvrige råvarene og innsatsfaktorene. Ja, hvordan skal man da få næringslivet koblet inn i det her offentlige beredskapsapparatet og få et totalberedskapssystem? Og det her har kommisjonen gjort en del klare forslag som har betydelige konsekvenser for hvordan man i departementene og ikke minst i det ansvarlige departementet, Justis- og beredskapsdepartementet, tenker prioritering og risiko. Vi har foreslått en langtidsplan for sivil beredskap, og at langtidsplanen for både forsvaret og den sivile beredskapen skal forankres i en nasjonal sikkerhet- og beredskapsstrategi. Dette er krevende. En ting er å lage en langtidsplan for forsvarssektoren som har sitt avgrensa domene og sine kanskje avgrensa scenarioer. For den sivile sektoren er det særdeles krevende, jamfør for eksempel aktørene innenfor sokkelberedskapen. Men vi har i hvert fall foreslått det. Jeg håper at politikerne tar den utfordringen. Vi har foreslått en ensartet rådsstruktur, som jeg tror vil bidra mye inn i den integrasjon- og samvirketenkningen for næringslivet. Og så har vi foreslått denne tettere integreringen inn mot næringslivet når det gjelder forsyningssikkerheten. Her har vi jo blitt veldig inspirert av den finske NESA, eller forsyningsberedskapssentralen, som er jo en outsourcet egen organisasjon, styrt av næringsdepartementet, men dog med eget styre og med likeverdighet mellom næringslivet og det offentlige, som tar for seg de ulike forsyningssektorene. Og, men her er det også da betalt av avgift på en del produkter på kraftsiden spesielt. Så dette er på en måte en mulighet i hvert fall som ligger der, der man kan på en måte få til en god integrering og en godt fokus på forsyningssikkerheten i de mest kritiske sektorene som vi ser her eksempel på. Og det er jo industripooler, det er jo arbeid med ROS-analyse, det er arbeid med øving og trening og så videre, så man får sannsynligvis veldig mye gratis med å ha denne type organisasjon som er så til de grader målrettet. Så har jo kommisjonen sagt en god del om dette med den regionale beredskapen og spesielt nordområdene. Beredskapsutfordringene og kanskje krisespektret blir på en måte mer og mer til stede jo lenger nord man kommer. Inklusiv Svalbard-regionen, som jo er en politisk utfordrende sektor. Og sikkerhetsmessig er en utfordring. Men vi har jo foreslått en samordnet helhetlig nordområdepolitikk som tar for seg beredskapsfokuset. Og en nasjonal beredskapspakke for de nordligste fylkene. Og helseberedskapen er jo da utrolig viktig. Ikke minst samarbeidet mellom forsvaret og den sivile helsesektoren, der jo forsvaret i så til de grader har bygd ned sin helseberedskapskapasitet og forutsetter at den sivile sektoren skal bidra på den og i en krigssituasjon. Ja. Så har de også foreslått et utvidet nordisk beredskapssamarbeid. Jeg har anbefalt at vi går for å lage en nordisk totalberedskapskommisjon, der vi diskuterer tett med de andre nordiske landene hvordan vi skal utvide den sivile beredskapssamarbeidet, som jo er godt utviklet allerede på noen sektorer knyttet til Haga-plattformen, blant annet. Men nå trenger vi en mye bredere perspektiv. Vi trenger å bringe inn cyberdomenet, og så videre, og så videre. Og vi har mye å hente på å tenke fellesskap. Innenfor forsyningssikkerheten så har finnene og svenskene begynt å tenkt felles lager på en del kritiske områder, for eksempel. Så for å avslutte, så har kommisjonen vist veldig sterkt hvordan man får en glidning i utfordringsbildet. Med kriser av større omfang og alvorlighetsgrad, som om vi ikke hadde nok med de krisene vi normalt har blitt vant til.
Næringslivet har da aldri vært så viktig som den nå i totalberedskapen. Og vi må få inn næringslivet i tenkningen rundt som en pilar i førstelinjeberedskapen med de andre sentrale offentlige aktørene. Og vi må få inn de beredskapsressursene i brett som næringslivet sett på inn i tenkningen rundt også de offentlige beredskapskapasitetene. Så mangler vi da denne samvirkebaserte beredskapssystemet som vi trenger for å trekke sammen, og vi håper at i den langtidsplanen som kommer nå, på, som skal ha fokus på totalberedskap, må man tenke gjennom også disse strukturene. Og vi tror på en måte, vi må skryte litt av oss selv, at Totalberedskapskommisjonen med et fantastisk godt sekretariat har gjort en jobb med å få presentert næringslivets rolle inn i beredskap. Takk. Tusen takk, professor. Du kan få lov å gå ned foreløpig. Vi skal samle de tre første, eller Bork og de to neste foredragsholderne her på scenen etter de tre foredragene og ha en liten samtalerunde og spørsmålsrunde. Og da får du også gaveposen din, så det, jeg har ikke glemt det altså. Nå stiller vi spørsmålet, hvordan stiller næringslivet seg til kommisjonens anbefaling og utfordringer? Og vi har funnet ut at det holder med en person til å representere og svare på vegne av næringslivet, så han får i dag en stor oppgave, Eirik Øvre Torshaug, i å være representanten for norsk næringsliv. Han er Vice President Corporate Affairs i Telenor, er også da tidligere politiker. Han er tidligere statssekretær både i Forsvarsdepartementet og Justis- og Beredskapsdepartementet, og har da selvfølgelig også et stykke over gjennomsnittet innsikt og kompetanse på dagens tema. Ta godt imot Eirik Øvre Torshaug. Hvis vi ikke kan kommunisere, om telefonen din ikke virker, du kan ikke sende SMS, og du kan ikke koble deg til internett, da er det som står på spill hvordan samfunnet vårt fungerer. Ekom-sektoren, som er den delen av næringslivet som jeg representerer, er fundamentet for digitaliseringen av Norge. Det er det digitale samfunnet sitt nervesystem. Egentlig grunnmuren som holder alt opp og åpent. Og i Telenor så ser vi med ganske stor uro på at Russland systematisk bryter ned sivil infrastruktur i Ukraina. Strøm, vann, matforsyning, transportsystemer eller bredbånd og mobil. Det å kunne kommunisere, det er et fundament for Ukrainas sitt forsvar, for samfunnet, for bedriftene og for innbyggerne. Og det bidrar sterkt til overlevelse og motstand. Så sabotasjen mot gassrørledninger i Østersjøen og kabler i jernbanenettet i Tyskland har vært en vekker for mange. For det samme kan skje med gassrørledninger og sjøkabler i Norge. Vi har vært oppmerksom på sånne trusler i Telenor, men det viser oss så tydelig hva det er som er mulig å få til, og hva trusselaktører kan gjøre også mot våres kritiske infrastruktur. Så robusthet og sikkerhet i ekom-infrastrukturen er et overflødig luksus, men det er helt livsnødvendig.
Jeg skal si tre ting fra Telenor som totalforsvarsaktør. Først skal jeg si noe om Telenor som kanskje ikke alle vet. Så skal jeg snakke litt om betydningen av ekom, altså det som er sektoren for elektronisk kommunikasjon, og hvorfor den er viktig for nasjonal beredskap. Og så skal jeg si litt om Telenor som totalberedskapsaktør. Det del 1. Og så skal jeg dele to praktiske utfordringer, som et eksempel på noe av det vi i næringslivet kjenner på som totalforsvarsaktører. Og til slutt skal jeg komme med tre ønsker fra Telenor for veien videre i arbeidet med totalberedskap, og som jeg også tror er relevant sett fra andre deler av næringslivet. Men for å starte med Telenor. Det som i dag er Telenor-konsernet, det startet egentlig for 170 år siden i 1855, som kongelige elektroniske telegraf. Hør på det. Kongelige elektroniske telegraf. Du hører teknologi, du hører framtid, du hører teknologioptimisme. Det var det det drev seg om den gangen. I eierskapsmeldingen fra Nærings- og Fiskeridepartementet så slås det fast at staten eier i Telenor for å opprettholde et ledende telekommunikasjonsselskap med hovedkontorfunksjoner i Norge, samt å ha kontroll med samfunnskritisk kommunikasjonsinfrastruktur. Det målet. Det er grunnen til at staten eier 53,97% av aksjene i Telenor. Så vi har en historie vi er stolt av, som er bygd på et sterkt fundament. Og kjernen har bestandig vært den samme. Og raskt kunne ta i bruk nye generasjoner av teknologi for å koble samfunnet vårt sammen. Med telegrafvesenet så kom radiokommunikasjon i Lofoten allerede i 1906. Skipsradio fra Svalbard allerede i 1911 og global skipsradio i 1930. Med televerket så kom æraen for personlig kommunikasjon. Folk fikk telefon hjem. Havna i telefonkatalogen. Og så kom de første spede forsøkene på mobil kommunikasjonsteknologi. Fra 1966 så fantes faktisk den første dingsen i en bil som lignet på en mobiltelefon. Satellittvirksomhet kom opp fra midten av 70-tallet, knyttet til bosetning på Svalbard og veksten vi så i Nordsjøen. Og med 80-tallet og jappetid så kom utviklingen av GSM-teknologi for mobiltelefoni, og som har vokst fra det som var NMT, nordisk mobiltelefonteknologi, til 2G, 3G, 4G og i dag 5G. Det er det som gjorde at vi ble til Telenor. De siste årene så har vi stått i en ting som ikke så mange vet. En massiv modernisering. Vi legger ned kobbernettet. Vi kvitter oss med gammel teknologi som er utgått på dato, ikke sikker nok, men som må virke noen år til, fordi det vi pålagt. Men den store jobben vår har vært å flytte kundene våre over til å ta i bruk mer moderne, sikker og robust teknologi basert på fiber og 5G. Det er dette Telenor kan. Det er norsk ingeniørkompetanse i verdensklasse som vi har bygd gjennom 170 år, utnyttet og også tatt ut i verden for å videreutvikle. For å si noen ting om Telenor, i dag er vi en global telekomoperatør. Vi har 209 millioner kunder på verdensbasis. Vi er i 4 marked i Asia, men vi er også i 4 land i Norden. Og etter at vi kjøpt den tredje største teleoperatøren i Finland i 2019, så er vi nå, siden Telia har solgt seg ut av Danmark, den eneste nordiske teleoperatøren. Og nå er vi også nest størst i Finland. Men nok om Telenor som selskap globalt. Ta oss litt hjem. Hvorfor er Telenor en totalberedskapsaktør? Det bildet der bak meg, som viser den fysiske infrastrukturen. Betong under, stål i masta, det er liksom det folk kan skjønne. Det er den fysiske infrastrukturdelen av
vad ett telekommunikationsnätverk är. Men den andra delen och som kanske är lite vanskligare att få öje på är ju den som verkligen täller. Det är ju cyberdelen. Så jag vill snacka lite om den. Och knytte det till ekomsektorns betydning för nationell beredskap och för totalförsvaret. Och då är det egentligen grejt att börja med den förutsättningen som ligger till grund för det samhället vi lever i idag. Nämligen det dock all egentligen förväntar oss att allt må virka hela tiden. För digitaliseringen medför nya möjligheter när stadig fler tjänster som hanterar stadig större samhällsvärden digitaliseras. Det som faktiskt den grundmuren jag har snackat om som ekomoperatörerna levererar bär det styrningssystemen för industri, landbruk och havbruk, alltså maten och industribasen våres. Hjemmekontorløsninger og dokumentsystemer, det trenger man jo når man treffes av en pandemi. Selvkjørende kjøretøy, karttjenester, butikk- og betalingstjenester og underholdningstilbud. Altså, vi klarer oss nok uten Netflix, uten fare for liv og helse. Men det litt alvor i det jeg sier, fordi denne grunnmuren bærer også helse- og omsorgstjenester og velferdsteknologi. Så derfor så ekom definert som en kritisk samfunnsfunktion på grund av de stora samhällsvärdena vi upprätthåller. Så ekomtillbydare, vi har ansvar för att tillby elektroniska kommunikationsnät och tjänster med försvarlig säkerhet för brukaren i fred, krise och krig. Och ekomloven, vi är strängt reglerat, den bidrar till att totalförsvarets och NATOs förväntningar till samhällets motståndsdyktighet uppfylles. Och det inkluderar att leverera tale, data och SMS som grundläggande nationella funktioner eller GNF:a som är kritisk för att det norska samhället fungerar. I den nya verkligheten hvor allt är kopplat på så må allt virka hela tiden. Men med större och delte digitala möjligheter så följer det också någon delte digitala sårbarheter som vi må vara obs på. Ser vi med ekombrilla tillbaka, jag ska hoppa över den. Tillbaka på det sista året så visar pandemin tydlig avhängigheten till och värdin av god digital infrastruktur. Vi ser klimatförändringarna skapar mer extremvär som slår ut sårbar infrastruktur och som skapar otrygghet för kommunikation och transport stoppa upp. Og i tillegg så viser krigen i Ukraina viktigheten av fungerende infrastruktur for kommunikasjon både i og utenfor landet. Så derfor har Telenor i dagens sikkerhetspolitiske situasjon iverksatt økt beredskap. Vi har blant annet økt årvåknet i både det digitale og det fysiske domenet. Vi har lavere terskel for å varsel, og vi samarbeider enda tettere med myndighetene. For våres del er det Nasjonal Sikkerhetsmyndighet og Nkom som er våres regulator. Men vi styrker også grunnsikringen og har gjort konkrete tiltak og mekanismer som er plugget inn i våres organisasjon. Men egentlig allermest så handler det om å fortsette på den kursen vi allerede har. Vi har de siste 10-12 årene i Telenor bygd et helhetlig sikkerhetsmiljø for å beskytte oss selv, vår egen virksomhet. Gjennom det beskytter vi våre kunder, og gjennom det beskytter vi samfunnet som en del av totalforsvaret. Og vi jobber systematisk for å bygge, drift og utvikle en så trygg digital infrastruktur som det er mulig, med fokus på sikkerhet, robusthet og beredskap. Og det skal vi fortsette med. Og fremover blir det stadig viktigere, tror vi, og med dagens sikkerhetspolitiske utvikling har det også blitt hakket mer krevende. Vi ser to utfordringer, og de gjelder nok trolig for både næringslivsaktører, men også for myndighetsaktører. Og den første utfordringen jeg vil snakke om er det jeg tror mangler, og som jeg har sett både Det har skjedd forsvarsforeningen har vært veldig tydelig.
på dette spørsmålet. Vi trenger å øke kriseforståelsen. Forståelsen av at det haste. Sense of urgency. Privat, offentlig, sivilt og I forsvaret. Og for å forberede oss på det vi ikke helt vet hva det som uventet, så det to ting som viktige. Og det trening og øving. Logoen på bildet bak meg fra øvelse Bukkesprang, som statsråden nevnte. Bukkesprang en unik øvingsarena vi har hatt I Telenor siden 2017. I samarbeid med Cyberforsvaret og NSM så samler vi nøkkelaktører innenfor det offentlige, sivilt og militært, samt private aktører på Fornebu. Det Norges største live fire cyberberedskapsøvelse. Hva betyr egentlig det? Jo, det betyr at vi øver på ordentlig. I en dedikert infrastruktur med tekniske, reelle spor av simulerte trusselaktører som gir øvelser en veldig realistisk natur. Og I løpet av en uke oppnår vi erfaring, vi utveksler kunnskap, og ikke minst klarer vi å bygge nettverk på tvers av sektorer. Det ingenting som mer inspirerende enn å få høre etterpå, etter øvelsen, at kontakter som ble bygd under øvelse Bukkesprang I fjor, hjalp til knyttet til konkrete hendelser som har rammet og vært I media I det siste. Sånn bygger vi det totalforsvaret av Norge I det digitale domenet. Og vi bruker ressurser på dette pro bono publico, fordi vi har et samfunnsansvar for å bidra til at vi totalt sett har en bedre digital beredskap. Men I tillegg til øving og trening generelt, så har vi behov for å øve mer på det som virkelig vanskelig. Det som det plager oss å øve på. Det som upraktisk å øve på. Det som man ikke helt alltid har ønsket å øve på, fordi det blir så vanskelig. Det scenarier der vi mister grunnleggende nasjonale funksjoner, for eksempel at det ble ekomdøtt, eller at vi mister tilgangen til kraft, som forrige foredragsholder var inn på. Det nå vi som samfunn, I et totalforsvarsperspektiv, må tørre å øve på. Den andre hindringen vi ser at treffer oss fra næringslivet, begrensninger I sikkerhetsklarering, og at det ikke lov til å dele infrastruktur på tvers av land. Vi relativt små land I Norden, men sammen I den nordiske regionen, hvis vi slår oss sammen, vi litt større. Faktisk kan økonomien da ta sikte på å bli med I G7, hvis man slår sammen all. Og vi tror på at vi kan styrke våre samlet beredskap, dersom vi samarbeider litt tettere I Norden. Det det I tillegg lange tradisjoner for. Og en forutsetning enda mer til stede nettopp nå, som Finland og etter hvert Sverige blir medlemmer I NATO. Men det noen hinder som står I veien for det dette samarbeidet. Og hindrene knyttet til veldig enkle ting. Kapasitetsutfordringer I Norge og I det grensoverskridende sikkerhetsklareringssystemet som heter PESIS. Det går rett og slett for tregt før vi får klarert personell. Og den hindringen begrenser oss I næringslivet for å jobbe mer effektivt med sikkerhet og beredskap. I tillegg så kan ikke vi sette opp operasjonene våre på en sånn måte at vi fullt ut nyttiggjør oss den kompetansebasen som vi faktisk har tilgang til I den nordiske regionen. Og når det som alle kjenner på nå, mangel på IT og sikkerhetskompetanse, det en tapt mulighet at vi ikke I større grad kan trekke på andre nordiske land. For backup, for robustifisering, fordi det ikke lov på grunn av nasjonale autonomikrav. Det gjelder ikke bare oss og våre egne ansatte, men det gjelder også ansatte hos våre leverandører som Ericsson, Nokia og Cisco. Så en mer harmonisert lovgivning, og regulering som tillater deling av ekspertise, personell, tekniske løsninger og infrastruktur på tvers av landegrenser nødvendig. Og det trengs en endring I tempo for å få opp farten på sikkerhetsklareringsprosessene og at man kan ta I bruk personellressurser som begrenset. Og FFI sin forsvarsanalyse har pekt på samarbeid innenfor nettopp disse områdene som lavtegnet frukt. Her det mulig å få til noe raskt. Dersom det finnes tilstrekkelig vilje til det politisk, men også I fagetater og myndigheter. En av læringene fra Ukraina at det godt å ha noen å lene seg på.
for backup, noen bak deg som kan hjelpe deg med å gjenopprette data og dytte inn og hjelpe deg med kritisk ekspertise internasjonalt. Så tettere samarbeid I Norden bør bli et robustifiseringstiltak I seg selv. Vi bør tenke nordisk autonomi og ikke bare nasjonal autonomi, og vi bør tenke nordiske sikkerhetsklareringer og ikke bare norske sikkerhetsklareringer. Så for å oppsummere et ønske, en refleksjon rundt kommisjonsrapportene, så har vi jo en ganske stor utfordring hvis man kikker til, ja, for dere venstre I bildet, til høyre for meg I bildet. Sentrale beslutningstakere har vel dokumentert kunnskap om utfordringene for totalforsvaret og for forsvaret I cyberdomenet. Både om hva de består I og hvor stor oppgaven Og totalberedskapskommisjonen I midten, som Odd Jarl snakket om, oppsummerer det egentlig ganske godt. Nå det alvor. Fordi at et moderne samfunn, det forutsetter et solid og sikkert fundament I alle sektorer. En digital, men også nasjonal grunnmur. Og den store oppgaven som står foran oss, det å flytte oss fra de veldokumenterte utfordringene til venstre I bildet, og over mot all den gode innsikten som ligger I kommisjonsrapportene for å velge veien videre. Så regjeringen har fått et sjeldent godt beslutningsgrunnlag, basert på forsvarskommisjonen, totalberedskapskommisjonen, FFI sin forsvarsanalyse, NSM sitt sikkerhetsfaglige råd og forsvarssjefens fagmilitære råd. Så det behov for handling og tenke helhet. En styrking av beredskapsevnen bør fra et næringslivsperspektiv drives av behovet for innovasjon, nytenking og langsiktig og bærekraftig verdiskapning. Vi kan ikke I vår bransje, Ekom, gjøre ting sånn som vi har gjort det før, både fordi det ikke vil være nok, men også fordi oppgaven så omfattende. Og sannsynligvis så forslaget om en nasjonal sikkerhets- og beredskapsstrategi et godt sted å starte. Det det tradisjon for at bli til konkrete langtidsplaner I forsvarssektoren, og det skal heldigvis følges opp I justissektoren og sivilsektor. Men det en stor jobb. Alt henger sammen, og alle gode krefter må med. Men det finnes noen store muligheter om man klarer å etablere partnerskap, få til nordisk samarbeid, men det må formaliseres for å få effekt. Og om man må gjøre noen valg mellom pris, robusthet og hva man betaler for. På ekomområdet I min sektor så vil man egentlig relativt raskt få ganske store forbedringer bare ved å gjennomføre anbefalingene I kapittel 15 fra Totalberedskapskommisjonen. På andre områder så tror jeg det helt tilsvarende. Gjør det som kommisjonen har anbefalt. Og så må vi utfordre oss selv til å tenke mer worst case. Jeg snakket om at alt må virke hele tiden. Det vil jeg tro at det de fleste I salens forventning til oss når dere tar opp denne. At den virker. Den virker hele tiden. Om du må gi en rask beskjed I morgen eller etterpå. Vi må forberede oss mer på også hva hvis det ikke virker. Hva da? Virksomheter med ansvar for viktige og kritiske samfunnsfunksjoner må inkludere bortfall av ekom. Bortfall av strøm I sine risiko- og sårbarhetsanalyser og må redusere egen sårbarhet ved å ha tenkt gjennom og anskaffe nødvendige reserveløsninger. Så hvis jeg skal oppsummere et ønske fra Telenor som totalberedskapsaktør I næringslivet, så vil vi tre ting. Vi vil styrke det nordiske samarbeidet, særlig på kompetanse, men også på deling av infrastruktur og tekniske løsninger. Det tror vi kan hjelpe alle. Fordi alle møter den samme utfordringen knyttet til mangel på kompetanse. Hvis jeg skal bruke et slags bilde, vi har ikke et hav av ressurser å øse av. De spredt, de små, de få. Men om vi kan utfordre til Norden, så kan vi I alle fall, og da det ikke hav som på en måte blir bildet, da det en dam. Men da kan vi I alle fall øse av en litt større dam. Næringslivet må I tillegg tettere på
I totalforsvaret, det ser jeg frem til å diskutere med Odjal etterpå. Men først tror jeg vi må løse opp I en par grunnleggende innsatsfaktorer. Og det mangelen på at personellet sikkerhetsklarert. Vi har ingenting å snakke om hvis vi ikke klarert. Trenger ikke å være på høyt nivå, kan gjerne være på lavt nivå, men det må på plass. I tillegg må det også på plass løsninger for deling av lavgradert informasjon, også teknisk. Det mangler fortsatt. Det må på plass. Det veldig enkle, små, viktige grep som kan bidra til en stor beredskapsstyrking for næringslivet. Og for å integrere næringslivet så det en tredje ting som viktig. Vi drives som kommersielle virksomheter. Da har stat og kommune en viktig rolle som kravstiller og kunde. Og derfor så mener Telenor at det I større grad må stilles krav om å ivareta beredskapshensyn og nasjonale sikkerhetsinteresser I offentlige anskaffelser. Vi kan bygge mer sikkerhet og robusthet om ressursene kan spille bedre sammen på tvers av nordiske land, men det krever et sikkerhetspolitisk fundament og vilje til endring. Tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk. Tusen takk til Eirik Øvre Thorshaug. Det var refleksjoner og reaksjoner fra næringslivet representert ved Telenor. Og jeg ser også frem til å diskutere dette videre med deg og professor Bork etterpå. Først så må vi jo da få på plass reglementet. Vi må jo vite hvordan dette kan omsettes I praksis, fordi at det må jo reguleringer og regler og lover og alt dette til for å få til denne integreringen. Og det Nærings- og fiskeridepartementet som må finne ut av og orientere oss om det. Der finnes det et beredskapsteam, og sentral I det beredskapsteamet Knut Løkstad. Han altså avdelingsdirektør I Nærings- og fiskeridepartementet, og han står klar til å komme på scenen. Knut Løkstad, vær så god. Takk for det. Takk for det, og takk for invitasjonen. Nå skal jeg forsøke å gå igjennom noen punkter sett fra Nærings- og fiskeridepartementet, og som jeg også vil si delvis sammenfallende med det partnerskapet som vi har med deler av norsk næringsliv, hvis jeg kommer tilbake til. Først kort litt om utviklingen av de siste 40 årene, sikkert kjent for dere, men det kan være greit å ha det som en sånn basis. Status etter pandemi og krigen I Ukraina, og hvordan vi ser på den. Litt om næringsberedskapsloven og den beredskapstankegangen som ligger til grunn for vårt arbeid I departementet og I det partnerskapet med næringslivet. Hva vi gjør for å øke kunnskapsgrunnlagen og når vi står I en ny geo- og sikkerhetspolitisk situasjon I verden. Og så litt om utfordringer og muligheter. Og jeg redd jeg har flere spørsmål enn svar på den siste biten. Litt om det historiske bakteppet. Under den kalde krigen så planla vi for langvarige forsyningskriser, hvor Norge var helt avsperret fra resten av verden. Altså at vi ikke hadde noe handel med andre land, I hvert fall I all hovedsak. Og da bygde vi opp beredskapslager av ulike typer varer. Vi hadde det for korn, mel, sukker, bly, gummi, og sågar for sprengstoff. Og jeg har selv vært med på å avvikle det lagret vi hadde for sprengstoff I Nærings- og fiskeridepartementet, så jeg vet litt om akkurat det. Etter murens fall og den kalde krigen var over, så man at risikobildet endret seg ganske dramatisk, og man gikk over til å planlegge for kortvarige regionale og lokale kriser. Og stolte på næringslivet og på at markedet skulle fungere. Og det har I lang tid nå vært fredelig, og vi har fått det på en god måte. Man la også om en god del av lovverket I tråd med dette, og gikk fra en forsyningslov til en næringsberedskapslov, som man lagde sammen med norsk næringsliv.
Foreløpig så kan vi fra departementets side, og jeg skal si litt hvorfor vi kan si dette også med ganske stor sikkerhet, for vi, når jeg kommer tilbake til de næringsberedskapsrådene vi har i vår sektor, så har erfaringen vært så langt at markedsmekanismene og beredskapssystemene til Norge har fungert helt utmerket. Vi hadde noen forstyrrelser under starten av pandemien når det var hamstring. Det var noen som hadde, i noen butikker var det litt lite toalettpapir og litt lite gjær av og til. Men det ble etterforsynt, og det ordnet seg helt fint. Det samme så vi med krigen i Ukraina, angrepskrigen til Russland, der drivstoffnæringen flyttet sin import av drivstoff også til Norge, til andre markeder enn det som var i Europa. Sånn at næringslivet er veldig dynamisk, finner nye markeder, og en fleksibel og kraftig aktør som flere har vært inne på. Men det har ført til økt prisøkning, og det har vært stilt en god del spørsmålstegn om vi kan stole på disse lange forsyningskjedene på veldig mange områder, også med rette. Næringsberedskapsloven er veldig sånn kort, et veldig fint verktøy for staten og for næringslivet, der vi setter opp en del plikter og rettigheter mellom de to partene om hvordan vi skal jobbe sammen for å sikre oss at vi har en god beredskap innenfor ulike områder. Den er basert på samarbeid og partnerskap mellom stat og næringslivet. Det er næringslivet som leder de ulike næringsberedskapsrådene som jeg kommer tilbake om et lite øyeblikk. De fleste utfordringer vil håndteres uten særskilt planlegging eller forberedte tiltak. Det er også samfunnsøkonomisk lurt å gjøre det på den måten. De skal tas raskt opp og tas raskt ned når krisen er over. Og planleggingen skal basere seg på næringslivets ordinære organisering og infrastruktur. Og det er et nøkkelpunkt, fordi at næringslivet har en unik kompetanse, jobber med disse tingene til vanlig, og det er de som vet hva som er effektivt for å få ut varer og tjenester i det norske samfunnet, som både sivilsamfunnet er opptatt av, men som også forsvaret er helt avhengig av for å fungere på en god måte, både i krise og krig. Loven er basert på frivillighet, så det skal etterstrebes å få til frivillig samarbeid mellom stat og myndighet, og hvis ikke det går av en eller annen mulighet, så kan staten bruke pålegg, men vi gjør det svært sjelden, fordi at vi ofte får til godt samarbeid med næringslivet. Og når staten bestemmer seg for å pålegge næringslivet ulike beredskapstiltak, så skal de kompenseres, altså staten som betaler for den ekstra beredskapen. Nærings- og fiskeridepartementet har allerede ganske mange partnerskap med norsk næringsliv. Vi har Rådet for matvareberedskap og Rådet for drivstoffforsyning. Begge de to er knyttet opp mot blant annet forsvarets behov i krise og krig, spesielt drivstoffforsyning. Nortraship-ledelsen er en skipsfartsberedskapsorganisasjon og formelt lagt under fiskeri- og havministeren, som også sitter i mitt departement sammen med næringsministeren, og en kapasitet på ca. 1800 skip rundt omkring i hele verden, som Forsvaret og Utenriksdepartementet kan bruke ved å gå i dialog med næringslivet til ulike både sivile og militære operasjoner. Brukt siste gang i 2006 ved evakuering fra Sør-Libanon, der man leide inn et skip og fikk ut norske statsborgere derifra. Og som dere sikkert skjønner, så er det også en god del dialog nå knyttet til det som skjer i Midtøsten. Så et veldig aktuelt verktøy og en stor kapasitet i næringslivet. Rådet for kjemisk prosessindustri opprettet vi like etter krigen i Ukraina startet, fordi at man var bekymret en kort periode for kunstgjødsel og det som kalles vannfellingskjemikalier, altså de kjemikaliene som brukes til å rense vann og avløp. Den har vært midlertidig, den organiseringen, og er nå ikke like aktuell som den var da, men vi har et eget næringsberedskapsråd som vi kan dra veksler på. Rådet for bygg- og anleggsberedskap er også en stor ressurs. Over lengre tid så har det ikke vært like aktuelt å bruke den. Nå har Forsvaret kommet til oss og sagt at vi trenger hjelp fra dere hvis det blir krig i Norge,
for å hjelpe oss med ulike oppgaver I en militær konflikt. Vi har også rådet for innkvarteringsberedskap, som vi nå har under etablering. Kommer ganske snart en vanlig høring ut til alle sammen, knyttet til å hjelpe staten med innkvarteringsfasiliteter hvis vi får en stor flyktningekrise, eller hvis vi må flytte folk fra ulike landsdeler ved en militær konfrontasjon. Og så har vi noe som heter Forsikringsforum, som vi også driver å reetablere nå, som en ordning der staten går inn og forsikrer varer på for eksempel skip i krigszoner der det private forsikringsmarkedet ikke vil ta risikoen med å forsikre. Videre så sitter vi i flere ulike organisasjoner for å samarbeide med andre likesinnere. Vi sitter både i transport, energi og mat, den sivile matkomiteen i NATO, og har både fra departementets side, men også flere eksperter fra næringslivet som sitter og gir oss råd inn i dette. Vi gjør det samme i EU og EØS når det relevant. Vi sitter i IEA når det gjelder drivstoff. Vi har allerede en krisehandelsavtale med Finland. Den konstruert på en sånn måte at hvis man kan ikke bruke paragraf 123 i EØS-retten, bokstav C, som gjør at du kan gjennomføre proteksjonistiske tiltak mot hverandre, så vi skal kunne handle med hverandre også i krig. Og vi har en sovende avtale med Sverige, som vi flere ganger forsøkt å få på plass på nytt igjen. Og vi tror at NATO-medlemskapet nå til Sverige etter hvert vil gjøre det enklere å få på plass en slik avtale. Hva gjør vi da når vi ikke vet hva vi ikke vet? Som Donald Rumsfeld sa, altså disse sorte svanene som plutselig kommer og som ingen har tenkt på, eller ingen vet hva vi skal gjøre med, og hvordan klarer vi å forberede oss på det uforutsette. Da trenger vi blant annet mer kunnskap, så Nærings- og fiskeridepartementet har lyst ut nå tre analyser, bruk av fisk og sjømat i matvareberedskapen, og få oppdatert kunnskap om hvordan vi kan bruke den enorme ressursen som ligger i havet, og som vi eksporterer oppimot 95% ut av landet. Vi har fått Oslo Economics til å se på hvilke sårbarheter finnes i globale forsyningskjeder for matvarer, altså det som vi importerer, og de innsatsfaktorene vi bruker. Og vi gjør nå en større analyse også av strukturendringer innenfor raffinerivirksomhet. Den siste er rett og slett fordi at vi har gått fra tre raffinerier i Norge til ett, og i det grønne skiftet så vil vi bruke mindre og mindre fossilt drivstoff, mens det lite trolig at F-35 til forsvaret vil ha behov for elektrisitet med det første, så vi må tenke gjennom hvordan den beredskapen på drivstoff skal være. De to første rapportene som jeg nevnte er offentlige og ligger ute på sidene til Menon Economics, Oslo Economics og regjeringen.no. Den siste vil sannsynligvis gå inn på sårbarheter nasjonalt, så den vil være unntatt offentlighet. Og så tenker vi videre at vi også bør ha en større analyse og få oppdatert kunnskap om klimaendringer og de konsekvensene det vil få for norsk matforsyning, både nasjonalt, men også internasjonalt av det vi importerer. Og så bør vi også ha en større runde for å finne ut hvilke er de mest effektive beredskapstiltakene sett i forhold til en samfunnsøkonomisk nytte. Kort om de to analysene som jeg nevnte først. Sårbarheter i globale forsyningskjeder for matvarer var lagt frem nå bare for kort tid siden. Oslo Economics klarer ikke å finne at det er store risikoer knyttet til det, sånn som det ser ut nå. De kjedene er robuste i internasjonale markeder. Tilbudet av mat er både dynamisk, det produseres veldig mange plasser i verden, og det er veldig lett å substituere en artikkel med noe annet, altså erstatte for eksempel pasta med ris, som et veldig enkelt eksempel. Og vi kan også tåle de fleste hendelsene som rammer globale forsyningskjeder for matvarer. Det kan gi utslag i økte priser, det har de jo gjort nå, og mangel av enkeltvarer i perioder. Og det mest alvorlige for oss vil naturlig nok være krig, handelsblokader og eksportrestriksjoner.
Så det Oslo Economics sier til oss, det at de aller viktigste tiltakene for å redusere sannsynligheten for forsyningssvikt i forsyningskjede for matvarer, er å opprettholde og styrke et åpent handelssystem. Vi er et veldig lite land med en åpen økonomi. Vi klarer ikke å produsere alt. Vi er få mennesker. Vi er nødt til å ha handel, og det er det absolutt viktigste. I tillegg så må vi ha en gjensidig avhengighet av våre handelspartnere. Og det er også helt sentralt, sånn at vi kan stole på at andre hjelper oss hvis det blir vanskelig. Og så må vi selvsagt ivareta naturressursene, både til lands og havs, både nasjonalt og internasjonalt. Menon Economics har gitt ut en rapport før sommeren, der de har sett på hvilken betydning matvareberedskapen for sjømat kan ha for oss i Norge. Og deres vurderinger er at den beredskapsevnen til fisk og sjømat er betydelig høyere enn det man tidligere har regnet ut. Dette tallet på 60% er korrigert, for det er egentlig brutto høyere, men det er korrigert for at du ikke skal få så mye gifter i deg som det er i noe av fisken, og i tillegg at du skal ikke, at du får en balansert vitamintilfangst, så derfor er det ca. 60%. Det som er en forutsetning for å kunne bruke den store ressursen som vi har i havet, det er at vi har nok energi og kraft, altså drivstoff og strøm. Fiskefôr kan være en utfordring, og at vi også klarer å bearbeide det og lagre dette på en god måte. Som dere vet, så fisker man jo i sesonger, og når man har fisket veldig mye, så må dette kjøles, og vi må se på nå grundig om vi har tilstrekkelig kjølekapasitet til å ha den kjøla i den perioden når vi er på topp, sånn at vi kan bruke det igjen når sesongen faller igjen. Og naturlig nok, sikkert for de fleste, så er det kriser som rammer tilgangen til fiskefelt, altså krig, og import av fôr som får de største konsekvensene. Så litt avslutningsvis om utfordringer og muligheter, og jeg har nok flere spørsmål enn gode svar. Det første spørsmålet er om vi kan stole på velfungerende eller fungerende handelssystemer. Årsaken til at vi stiller det spørsmålet opp er at skiftende regjeringer har forelagt det premisset for norsk matforsyning for Stortinget flere ganger, og Stortinget har stilt seg bak en sånn type premiss. Nå er vi alle ganske sikre på at vi ikke er helt sikre på om dette premisset fungerer lenger. Oslo Economics har sagt at det i all hovedsak fungerer for import av mat, men det kan være andre områder det ikke er like enkelt. Når det gjelder beredskapstenkninga, som vi har tenkt til nå, og som det kan hende vi må tenke på nytt igjen, så har vi tenkt noen punkter. Vi er en småstat, vi er et bittelite land med spredt befolkning, og vi må handle med andre, og det gir noen forutsetninger. Vi er heller ikke så stor og kraftig som USA, som kan være selvforsynt på alle mulige måter. Det er helt umulig å tenke seg, så den urealismen bør man legge bort, rett og slett. Så bør vi alltid tenke, ifølge Nærings- og Fiskeridepartementet, at vi bør ha størst mulig verdiskapning innenfor bærekraftige rammer, også i krise. Det er vesentlig at norsk næringsliv overlever kriser. Hvis vi ikke hadde gjort alle de tiltakene vi gjorde under pandemien, så ville vi kommet ut av pandemien på en helt annen måte, med et svakere næringsliv, større arbeidsledighet, større sosial uro, og så videre, og så videre. Så det er helt vesentlig at vi gjør det, at vi tenker gjennom det. Vi må fortsatt fokusere på å befeste og styrke våre handelsavtaler, og gjerne få flere av dem, sier Oslo Economics, sånn at vi har flere å spille på hvis noen kontinenter får utfordringer med for eksempel matforsyning, og vi må ha mange gode venner. En liten stat har ikke det privilegiet, som for eksempel USA eller Kina, å bare bestemme hvem de skal samhandle med. Norge må samhandle med alle. Og vi må fortsette det sterke og gode partnerskapet vi har med norsk næringsliv på de områdene som jeg har sagt, og kanskje på utallige områder flere. Nå har vi 7 næringsberedskapsråd. Det finnes noen i andre sektorer utenfor vårt departement. I Finland har de 27 såkalte pooler. Det er helt naturlig at vi også gjør noe, ser i hvert fall den veien, og ser om vi har noe å lære av det. Og vi må ha beredskapsordninger som er generiske og fleksible. De må være generiske på den måten at de må være generelle, sånn at de ikke løser bare en spesifikk krise. De må kunne løse mange ulike kriser,
Så man må ha en systematikk i forhold til det, sånn at vi ikke blir overrasket hvis det skjer noe. Og så må de være fleksible, at de kan dra den strikken ganske langt. Alt fra de små tiltakene der vi samarbeider med noen av de rådene, til at vi gjennomfører veldig sterke tiltak. For eksempel på drivstoffforsyning så har vi nå gitt statsforvalterne oppdrag om å peke ut A- og B-bensinstasjoner. Det vil si at forsvaret får den drivstoffen de trenger i krig. I tillegg så vil det bli A- og B-stasjoner. A-stasjonene så får blålysetatene sånn i all hovedsak fylle på, og B-stasjonene vil det være det som er igjen til resten av befolkningen. Så alle vi må regne med at privatbilen må stå i en sånn type situasjon, og det må vi gjøre på flere områder. Som Telenor var inn på, så må vi også tenke gjennom hvordan vi videreutvikler samarbeidet med næringslivet slik at de har samme situasjonsforståelse og risikoforståelse som myndighetene har. Og det har noe med sikkerhetsloven å gjøre, og hvordan vi deler gradert, både lavgradert og høygradert informasjon, og hvordan vi autoriserer og sikkerhetsklarerer personell i næringslivet. Vi må også videreutvikle noe Knut Storberget, som leder av Forsvarskommisjonen, har vært veldig opptatt av, det vertikale beredskapsarbeidet, altså fra nasjon til statsforvalterne, til kommune, til den enkelte. Den delen har vi kanskje ikke vært gode nok til, og det er i hvert fall betydelig forbedringspotensialet. Vi har allerede snakket med statsforvalterne om det på vårt område, og tar et initiativ nå for å se hvordan vi kan få til det på en bedre måte fremover. Og så må vi ha noe som jeg har kalt felles planleggingsforutsetninger på tvers av sektorer. Vi må vite, og det var noe som Bork var inne på også, vi må vite hva vi skal planlegge for. Skal vi planlegge for krig og ikke handel i Norge i 6 måneder, i 12 måneder, i 20 måneder og så videre, ikke sant? Og hvis regjeringen og Stortinget bestemmer seg for at vi skal planlegge for dette nivået, så må alle sektorer planlegge. Det nytter ikke om næringsministeren har et stort matvareberedskap i Nord-Norge hvis det er ingen som kjører plogene på vinteren. Da kommer ikke den maten fram. Så ting må henge sammen, og alt henger sammen dessverre med alt. Statsråden var inne på at man diskuterer nå for å følge opp Totalberedskapskommisjonen om det er behov for en koordinerende myndighet for forsyningssikkerhet. Siden dette er en diskusjon i regjeringen, så reiser jeg bare spørsmålet, og kan dessverre som byråkrat ikke si noe mer enn det, men jeg registrerer at statsråden har sagt at vi og hennes departement diskuterer dette. Jeg tror det er klokt å diskutere det, og finne ut og se om det er muligheter som man kan bruke der. Vi må diskutere om den politiske og økonomiske beredskapsviljen, og hvilke påkjenninger vi er villige til å forsikre oss mot. Vi har regnet ut at hvis vi skal kjøpe real turmat til hele befolkningen i 6 måneder å ha på lager, altså real turmat som dere blant annet får kjøpt på XXL, så koster det nesten 400 milliarder i innkjøp. Jeg vil gjerne se den politikeren som har lyst til å bruke 400 milliarder på det. Det kan være andre tiltak som er mer effektive, ikke sant? Så vi snakker om helt enorme summer hvis man skal gjøre sånne type tiltak. Kornlager på noe 60 millioner er jo et helt annet. Og så er det mange som også har sagt at det kan være umoralsk å bygge opp store beredskapslager i Norge midt i kriser, fordi at da tar vi fra de som allerede har det aller verst i verden. Og det er helt opplagt. Så det bør gjøres med klokskap. Regjeringen og Stortinget må også være flink til å kommunisere dette nivået vi skal være på til befolkningen, sånn at befolkningen kan ha en offentlig samtale på hvor høy skal en forsikringsordning være. Skal vi bygge beredskapslager som koster 400 milliarder? Ja vel, da får mine to jenter sannsynligvis dårligere skolegang. Det å bygge en stor forsikring på noe område får konsekvenser for andre områder, så dette må ses i sammenheng, og vi må ha en opplyst diskusjon i befolkningen på hva vi skal bygge og hva vi ikke skal bygge. Jeg har vært litt inne på denne prioriteringsmekanismen med sikkerhetspolitiske kriser og krig. Det er slik, som dere sikkert husker, at under covid så hadde vi de såkalte samfunnskritiske funksjonene. Så noe av det første vi gjorde i departementet etter at det ble stengt ned, var å gå i dialog med statsforvalterne og sikre at våre samfunnskritiske funksjoner i vår sektor kunne levere barna i barnehage, sånn at foreldrene kunne dra på jobb og levere drivstoff på bensinstasjonene og mat i matvarebutikkene.
Det var ikke noe problem med drivstoff, tilgang til drivstoff og mat, men det kunne blitt et problem med folk, ikke sant? Så vi må tenke gjennom det. I en sikkerhetspolitisk krise ville det være annerledes. Da det en mye, mye tøffere prioritering som må gjøres. Det ikke sånn at alle samfunnskritiske funksjoner vil få alt det de vil til enhver tid. Og den må vi tenke gjennom, og det bør være en offentlig diskusjon på hvordan vi skal legge opp det. Så de to siste punktene. Hvem kan og skal vi samarbeide om, med om hva? Og med det mener jeg, er vi sikre på, og det er mange som har nevnt det sikkert tidligere også i dag, at vi skal samarbeide og handle med Kina når det gjelder alle ting? Skal vi gjøre det med Russland? Skal vi gjøre det med Iran? Hvem er våre venner? Og hvem stoler vi på at vi kan få de leveransene når vi trenger dem? I denne telefonen har jeg blitt fortalt at det finnes en liten brikke som produseres på en fabrikk i hele verden, i Taiwan. Hvis Kina går til angrep mot Taiwan, så kan vi ikke produsere den telefonen med akkurat den brikken. Da må vi gjøre noe annet. Sånn at vi må tenke gjennom alle de lange verdikjedene, og hvem er våre venner, og hvem kan vi ikke stole på. Jeg tror vi må fortsette å handle med Kina, men vi trenger ikke å handle alle kritiske varer med Kina. Ikke sant? Så det må vi tenke grundig gjennom. Og så må vi tenke utifra en samfunnsøkonomisk logikk til slutt. Hvilke beredskapstiltak er de mest effektive rent samfunnsøkonomisk? Hva får vi mest igjen for? Sånn som vi tenker når vi er privatpersoner. Man kjøper ikke toppforsikring på huset hvis det er et hus som er gammelt, og man vet det kommer til å ry sammen og betale masse tusen i måneden. Så man må tenke gjennom den biten også, så at vi er sikre på at vi som samfunn bruker skattebetalerne sine penger på en fornuftig måte. Takk for meg. Tusen takk. Da kan du bare bli stående der oppe, så kan dere to andre, Odd Jarl Borch, Eirik Øvre Thorshaug, vennligst innta scenen hvis du går bortover på den siden. Vi skulle hatt noe som bord, du kunne hatt et vannglasset ditt på, men det har vi ikke. Det går fint. Så kan vi få herrene opp igjen. Så får vi prøve å holde oss på bena. Når vi har debatt, skal vi ha et sånt bord å hvile på, men vi er unge og spreke, så dette klarer vi. Tusen takk skal dere ha, alle tre. Det er jo da professor Borch i denne kommisjonsrapporten slås det ettertrykkelig fast at manglende integrering av næringslivet er en svakhet for totalberedskapen. Og dere har jo nå pekt på ulike måter å gjøre dette på. Hva er den største utfordringen med å få det til, å få en bedre integrering? Ja, jeg tror det er selvfølgelig en kommersiell utfordring å bruke veldig mye ressurser innenfor nye områder og i det krisespektret, altså den type kriser som vi da snakker om. De fleste virksomheter jobber på marginene, de har sine krav til overskudd, aksjonærene forlanger sitt og så videre. Sånn at rent økonomisk så er det en utfordring å bevege seg inn og bli en del av det store beredskapsapparatet utover den egenberedskapen som selvfølgelig er nødvendig av kommersielle hensyn eller av at man er pålagt det da. Så det er jo en dimensjon i det. Og så er det andre at vi rett og slett ikke har tenkt nok i forhold til de beslutningsstrukturene vi har innenfor beredskapssystemet som vi fikk belyst gjennom Nærings- og fiskeridepartementet sitt arbeid, at det er en masse sånne der koblingspunkter som mangler. Og de har jo kommisjonen prøvd å gjøre noe med på alle nivå, både de horisontale koblingene og de vertikale, som fra det lokale opp mot regjeringens kriseråd og ja, totalberedskapsforum som vi har foreslått. Jeg sa jo litt i spøk, Eirik, at du må ta på deg oppgaven å representere hele næringslivet. Men en ting er jo, ikke sant? Dere da, Telenor, som jo har helt innlysende og også konkrete ansvarsoppgaver i forbindelse med dette. Men hvordan skal man få med alle de bedriftene som ikke sånn
umiddelbart skjønner selv at de en del av beredskap? Altså to refleksjoner da. Jeg tror det ene er det overordnet, og som viktig, det jo at for at du skal få effekt av beredskapssamarbeid, så må det formaliseres, og aller helst så bør det øves og trenes. Fordi at for at en kapasitet skal bli gripbar, så må folk kjenne hverandre litt på kryss og tvers, og da må man forberede seg på forhånd. Det tror jeg spesielt dem som har jobbet både innenfor sivil og militær beredskap vet viktigheten av. Og det nok noen av beredskapssystemene våre som litt preget av at det har vært djup fred i mange år, og at vi har gjort oss avhengig av just-in-time, lean forsyningskjeder som i et normalt verdensbilde, i alle fall det vi har vært vant til gjennom mange år, har fungert. Og så det en sikkerhetspolitisk situasjon, noe som annerledes, og at vi må ta inn over oss det, at det ikke like sikkert at man kan få tak i alt like kostnadseffektivt som før. Når du da tar opp spørsmålet om de litt mindre bedriftene, de litt mindre virksomhetene, det jo viktig å huske på at det norske næringslivet består jo i størst grad av små og mellomstore bedrifter. Statsråden snakket jo om maskinentreprenørene, ikke sant? At det jo den med den lokale kjentmannsferdigheten og den lokale gravmaskinen eller kapasiteten som fryktelig viktig i det krisen treffet. Så jeg tror jo det at det faktisk også må etableres et marked for og en arena for at også små og mellomstore bedrifter får tilgang på kompetanse. For dette nok et kompetansegame. Disse ressursene knapp, og vi må dele på dem, og da tror jeg det som i verden for øvrig at de store må ta litt ekstra ansvar og hjelpe og løfte litt for de små, ta dem med inn, og så det myndighetsansvar og etablere arena for at kompetanse kan utveksles. Så jeg tror egentlig det jeg var inn på, som den første og viktigste tingen å rydde opp i, det egentlig å få en felles plattform for deling av situasjonsforståelse, helst egentlig ugradert, altså skjermingsverdig ugradert. Hvis man kunne fått på plass den type delingsnettverk, delingsinformasjonsplattformer, brukt næringslivets sikkerhetsråd for eksempel, eller andre, kunne ha vært viktige steg på veien mot å styrke den samlet beredskapen, der du gjør egentlig hele samfunnet da tilgjengelig, og det tror jeg kan være en vei videre. Hva sier du, Løkstad? Nei, jeg jo enig i at den delingen av situasjonsforståelse er ekstremt viktig, og så er det et dilemma med hvem du skal dele med. Men så lenge du deler det ugradert, så vil det i hvert fall gi noe samme forståelse og plattform. Og så må nok de store også ta et litt større ansvar, og de har jo større organisasjon å ta av også, så det er enklere. Vi har jo også snakket mye med Forsvarsdepartementet og forsvarssektoren, og det er nok riktig å si, og det sier Forsvaret også, at de har jo litt voksesmerter. De har vært stort sett blitt mindre og mindre i denne lange freden som vi har hatt. Litt avhengig av hvor lang man egentlig mener den var, men etter den kalde krigens fall. Og nå skal de begynne å vokse igjen og bli større. Og da ser de det at norsk næringsliv kan hjelpe dem på veldig mange områder. Så mange av de næringsberedskapsrådene vi bruker vi jo primært til å hjelpe Forsvaret og til å planlegge sammen med Forsvaret hvordan de skal få det til. Men også der er gradert informasjon kan være en utfordring. Vi står i programmet Q&A, og det betyr at dere også har anledning til å stille spørsmål til panelet her. Vi har to mikrofoner, og de får nå ben å gå på, helt bokstavlig talt. Så hvis det er spørsmål i salen, så er vi klare til å svare. Helt bakerst der, ja. Da er det helt bakerst med grønn jakke der. Hvis dere er elskverdige å si hvem dere er, og så stille spørsmål, så blir dette fint. Mitt navn er Tone Rand. Innledningsvis vil jeg gjerne takke organisatorene for igjen å ha planlagt en flott konferanse hvor sentrale temaer blir satt opp. Og dette med total forsvar og total beredskap og total helhetstenkning –
står jo ganske sentralt. Jeg vil også takke foredragsholderne for tre interessante innlegg, og jeg vil især fremheve noen få ord av det professor Borch sa. Det helhetlige utfordringsbildet står sentralt. Vi må basere oss på partnerskap og især på tverrsektoriell strategitenking. Når det da gjelder Telenor, så var det jo en del interessante aspekter som kom frem der. Men jeg må si jeg undret meg litt over at Telenor har valgt å nedlegge kobbernettverket og ikke kunne tilby et likeverdig alternativ som er like stabilt og har like høy kvalitet. Og dessuten vil jeg anse i disse sårbare tider med en helt ny sikkerhetspolitisk situasjon at det ville være hensiktsmessig ikke å legge alle egg i samme kurv. Man har da valgt å nedlegge kobbernettverket, og det eneste tilbud man da får, det er et system hvor alt går videre det samme mobile trådløse nettverk, det vil si mobiltelefon, fasttelefon tilkoblet internettet, og internett med tilgang til PC. Dette er kanskje ikke veldig strategisk sårbarhetstenkning. For da å komme tilbake til det overordnede, dette med koordinering og samarbeid, så vil jeg tillate meg å kaste ut en liten brandfakkel, som jeg egentlig hadde hatt lyst til å stille til statsråden. Og det gjelder årsakene til at man her i Norge, som det er blitt fremhevet fra flere kilder, kanskje har et forbedringspotensial når det gjelder dette med beredskap og helhetstenkning. Dette gjelder da disse ganske overordnede spørsmålene. Har vi her i Norge i denne nokså perifere del av verden ikke vært i stand til å se sikkerhetssituasjonen på en klar måte? Og har vi kanskje spesielle utfordringer på grunn av at sektorprinsippet står så sterkt her i landet? Takk. Jeg vet ikke om det finnes noe kort svar på det siste spørsmålet der, men er det professoren som føler seg kallet til å gi et kort svar? Eller Eirik? Jeg kan jo starte, og det er klart dette sektorprinsippet kan være en utfordring. Det kan også det kommunale selvstyret være i denne integrasjonstenkningen som vi snakker om, og disse helhetlige strategitenkningene. Det er noe som vi må jobbe med hele tiden, med å finne de rette grensegangene imellom at sektoransvaret er viktig i en beredskapssammenheng. Og så må vi da ha en tettere samvirke samtidig over sektorgrensene og komme bort ifra silotenkninger, som er et problem. Kanskje et større problem jo lenger opp i systemene man kommer opp mot departementsnivåene eller mellom direktorater og så videre. Og så har vi da sektorutfordringer knyttet til de ulike næringene. Altså næringslivet er jo ikke enig innenfor de ulike bransjene og sektorene, sånn at der er det en kjempe utfordring for de som skal trekke trådene sammen på toppen. Definitivt. Jeg er ikke sikker på at vi skal gå inn på kobbernettet, altså bare så det er... Nei, men jeg kan tenke meg svar på det likevel, for det er et viktig spørsmål som reises, og jeg tror at det viktigste svaret på hvorfor er det riktig å legge ned kobbernettet, det er rett og slett fordi at det er en teknologi som er gått ut på dato, og den er ikke bare gått ut på dato, den er liksom beyond support. Så vi snakker egentlig om at vi er på reservedeler med å skaffes gjennom å være kreativ på eBay, og at også de som jobber med å opprettholde og har bygd denne teknologien også er noe kompetanse som vi er nødt til å jobbe hardt for å beholde i Telenor, fordi de egentlig heller ønsker å pensjonere seg, de som jobber med denne teknologien, og at den ikke er mer sikker og robust. Det er kanskje det viktigste jeg vil formidle, at vi må ikke... Jeg frykter mer gammel teknologi enn jeg frykter ny i forhold også til sikkerhet og robusthet. Og det blir mer robust å bygge basert på moderne fiber, basert på moderne kommunikasjonsteknologier, for det er flere enn mobil. Det er ikke bare mobilnett man bygger, man kan også bygge softwarebaserte nett for forsvars- og sikkerhetsteknologi.
organisasjoner som mye mer up-to-date og som egentlig basert på den teknologien som finnes I dag, og ikke den teknologien som fantes for 100 år siden. Så det er et godt spørsmål som bringes opp. Jeg var også bekymret for å legge ned kobbernettet fra et beredskapsperspektiv, men det finnes bedre alternativ, og det det viktig å få fram. Kort replikk, Knut. Ja, hvis jeg skjønte deler av den siste delen av kommentaren knyttet til om vi er forberedt godt og har vi tenkt tilstrekkelig gjennom dette, så vel det ene svaret at freden har tjent oss godt. Det har vært flott at vi har hatt en verden siden cirka 1990 med dyp fred. Vi har kunnet gjort masse andre ting med skattebetalerne sine penger og utviklet det norske samfunnet på en god måte. Og så det sånn at nå står vi overfor en helt annen sikkerhetspolitisk situasjon, og da tas det grep nå på veldig mange områder. Og det vil komme ut også en god del anbefalinger og oppfølging etter disse to rapportene. Og I tillegg så har mange gjort mye også underveis, sånn at jeg ikke helt sikker på at det så svart. Når pandemien var, så klarte vi oss jo relativt godt, vil de fleste si, I hvert fall fra næringslivet sitt side. Så kunne vi sikkert ha gjort det enda bedre, men det svært få andre land med den tilliten som vi hadde I den norske befolkningen og det velstandssamfunnet som vi hadde, så klarte seg så godt gjennom den pandemien. Så jeg vil ikke tegne det bildet svart, men at vi må gjøre mer, det helt opplagt. Da det et siste spørsmål fra generalsekretæren I Forsvarsforeningen. Vi kan ta et spørsmål til. Der har vi et spørsmål. Det vil si, der har vi en dame som vil stille et spørsmål. Ja, mitt navn Anne-Marie, og har studert statsvitenskap I Finland, og merker hele tiden at det veldig store forskjeller mellom Finland og Norge når det beredskap. Sånn at her det jo grunnprinsippet at Finland går jo veldig raskt gjennom sikkerhetsklareringer, mens Norge ikke gjør det. Hvordan har dere tenkt at det her skal utvikle seg videre? For Finland har jo over 22 000 som gjennomfører førstegangstjenesten per år. Og Norge har under halvparten. Så her må man jo gjøre noe mer og mye raskere. Jeg kan for eksempel fortelle dere at akkurat nå, mens vi sitter her, så har Finlands utenriksminister møte om at det har kommet veldig mange asylsøkere til Finland de siste døgnene. Takk. Dette med hvordan vi skal... I hele tatt, når ingen norsk press en gang vet at det skjer noe I Finland på finsk. Vi skal snakke mye om hvordan vi skal skaffe folk nok også senere I dag, men... Knut Løkstad, du vil svare? Ja, jeg kan ikke dy meg. Når det gjelder sikkerhetsklareringer, så ligger det I en annen sektor, så det tør jeg ikke svare på, rett og slett har jeg ikke tilstrekkelig kompetanse på, men alle ønsker vel at det skal gå raskere sånne type prosesser, noe Telenor også var innom I foredraget. Når det gjelder Finland og Norge, så det jo en vesentlig forskjell at vi har vært NATO-medlem I veldig mange ti år. Sånn at å sammenligne Norge med Finland sånn helt uten videre, det tror jeg man skal være forsiktig med. Finland nettopp nå blitt NATO-medlem. Vi har tett kontakt med Finland og finske myndigheter og var der senest forrige uke. Og det ikke sikkert at det bildet som skapes av Finland like rosenrødt som det som framstilles noen ganger I norsk presse. Og så har de måttet gjort helt andre ting fordi de har vært helt alene, mens Norge har hatt en stor forsvarsallianse bak oss, og det må vi fortsatt gjøre. Vi må pleie forholdene til NATO og vår amerikanske venn, og gjennom det så må vi også bygge forsvaret og gjøre oss I stand til å ta imot forsterkningsstyrker hvis vi må det på et eller annet tidspunkt, og hjelpe Sverige og Finland som også da vil være NATO-medlemmer. Vi på overtid, og det skal bli lunsj hvert øyeblikk. Jeg har bare lyst til, siden jeg har deg her, professor Odd-Jarl Borch, som jo da har vært med I denne kommisjonen og levert denne rapporten. Og nå hørte vi justis- og beredskapsministeren her, og jeg har lyst til å stille deg spørsmålet. Hvordan synes du at det dere har kommet med blitt tatt imot så langt?
Jeg synes det har vært en fantastisk mottakelse. Det viser jo antall høringsuttalelser at det er mange som har en formening om dette med beredskap og et veldig godt utgangspunkt for den videre debatten og de politiske prioriteringene. Sånn at vi opplever jo en fra kommisjonens side en enorm interesse også for å komme rundt og snakke om dette her. Sånn at det skjer noe rundt i det norske samfunnet knyttet til å tenke beredskap, tenke ny kriseforståelse i emning. Og det er et utrolig godt tegn. Det er beroligende. Og det jobbes allerede veldig godt på mange områder, inklusiv næringsliv. Det er veldig flott. Da skal jeg si tusen hjertelig takk til dere tre, og så skal dere få også da denne påskjønnelsen. Og så er det lunsj nå da til klokken er 12:15. Vær så god. Tusen takk. Hjertelig takk. Han sa lys, så det ble lys. Er ikke det det står et sted i en sånn bok? Smakte maten. Alle er klare til ny dyst. Vi skal snakke om ressurser, og vi skal snakke om mennesker. Det er knapphet på begge deler når det drar seg til mot kriser, som jo da er et overordnet tema for denne dagen. Og hvordan skal vi få tak i folka, og hvordan skal vi fordele ressursene, og hvordan skal vi få til det integrerte partnerskapet med næringslivet som vi snakket om før lunsj. Og hvem skal sørge for at forsyningene kommer frem? Jo, det er i veldig stor grad de som da driver med transport og logistikk. Vi skal møte en som driver veldig mye med transport og logistikk, har gjort det i hele sin karriere. Jeg fikk CV-en hans, dette er kortversjonen. Stod det i dette. Først og fremst så er han jo da kjent som gründer av Norway Bus Express for noen år siden. Han har vært i Linjegods, i Schenker, i NHO Logistikk og Transport. Han er nå her i egenskap av styreleder i Norlog Gruppen AS, som også er han rådgiver og konsulent, og heter Erling Sæther, og han er her. Ta ham godt imot med en stor applaus. Ja, mens ekspertene ordner med bildene her, så takker jeg for dette. Jeg tenkte jeg skulle dele noen tanker med dere omkring samferdselsinfrastrukturen i Norge, slik den har utviklet seg, og deretter snakke litt om graden av beredskapssamarbeid mellom myndighetene og logistikkbedriftene. Jeg skal berøre eierskap i logistikkbedriftene og egentlig hele transportsektoren i Norge. Det har jo kommisjonen problematisert litt. Og jeg skal prøve å formidle litt tanker om logistikkbedriftene som beredskapsorganisasjoner. Kanskje også kommentere kommisjonens forslag knyttet til kapittel 12 og kapittel 18. Kapittel 18 er jo om transport, og kapittel 12 er jo om samarbeid med næringslivet.
Men kan vel allerede noen si at dette en meget grundig rapport og mange gode forslag. Det gjelder bare å operasjonalisere dem. Etter hvert klikker du den. Ja, ja. Og da går det nok snart i orden. Hvis ikke, så får vi ta det muntlig. Vi skal greie det også, uten å vise bilder. Skal jeg hente min iPad, kanskje? Der kom den. Jeg var i ferd med å ordne en beredskapsløsning, men det ordnet seg. Ja, jeg representerer da i dag Norlog-gruppen. Dere har sikkert sett noen. Dette en nyskapning, men det blitt landets største veitransportselskap. I løpet av 2 år. Det en fusjon mellom 10 transportselskaper, som nå blitt landsomfattende. 70% av det vi kjører mat til folket, fra produsentene via grossistbedriftene og til butikker og forbrukere, restauranter og hoteller. 19 terminaler over hele landet, som alle kjøle- og fryseterminaler. Over 1000 transportenheter, over 1000 ansatte og mye import og eksport. Det finnes 2-3 større transportselskaper, men det spedisjonsbedrifter som Posten, Bring, Schenker, PostNord. Slik at vi blitt en betydelig aktør i forsyningen av næringsmidler hovedsakelig til folket. Dette bildet her tenkte jeg skulle dvele litt ved å fortelle litt om utviklingen av samferdselsinfrastruktur. Det her jo korridorkartet i NTP, som viser hovedveisystemet. Og de her prikkete sakene her, det jernbanesystemet. La oss kommentere jernbanen litt først. Jernbanen jo viktig som i beredskapssammenheng. Investeringer i jernbane i Norge foregår i hovedsak på Østlandet. Det intercity-utbyggingen vi snakker om, ikke den ytre ringen, fordi så langt vi ikke kommet, men den indre, altså Hamar, Moss, Tønsberg. Det det som foregår av investeringer på jernbanesektoren i Norge. For øvrig det hundrevis av milliarder i etterslep på vedlikehold og drift. Men likevel så bruker logistikkselskapene jernbanen mye, fordi kundene ønsker det av klimahensyn. Men regulariteten og punktligheten dårlig. Men som sagt så går det nå ganske bra. Alt i alt så fraktes det 250 millioner tonn gods i Norge, internt i Norge. 20 millioner av tonn av dem med tog. Det altså ikke særlig mye, men der det går, det veldig viktig. Eksempelvis fra Oslo via Kongsvinger og Sverige opp til Narvik går det tur-retur hver dag 3 tog. Nordvent forsynes Nord-Norge med næringsmidler og mat og forbrukervarer til industri og folk. Og sørvent så går det 3 smekkfulle godstog med
fersk laks og hvitfisk for forbruk og eksport. Så 80% av all vareforsyning til og fra Nord-Norge er kollektivtransport. Det er kanskje ganske greit å få med seg. Men det står egentlig dårlig til med jernbanen som, skal vi si, en beredskapsaktør i logistikksammenheng i Norge. Ser vi på veinettet, så har vi jo de siste 10 årene hatt en veldig vekst i investeringene. Det ser vi jo alle sammen når vi kjører langs E6, E18, Riksvei 4, hvor fine veier vi har fått. Og som et eksempel da, dere ser et par ekspressbusser her. Vy, altså tidligere NSB, er jo nå i hovedsak et busselskap. I tillegg så kjører de en del tog. De er svært store på buss, ikke bare ekspressbusser, men også lokale ruter og anbud og sånn. Så har vi flere konkurrenter, Norway Buss og så videre. Mellom Oslo og Kristiansand så tror jeg det går 5 daglige tog. Jeg har ikke sjekket rutetabellene. Men på samme strekningen så går det nå mellom 15 og 30 ekspressbussavganger. Bare for å illustrere den omstillingen som vi har vært gjennom de siste 20-25 årene. Oslo og Göteborg er det samme. 30 ekspressbussavganger. Veiutbyggingen for øvrig er jo slik at altså det store kompromisset i NTP går jo ut på at Østlandet skal få sin intercityutbygging, og det øvrige Norge skal få sin ferjefrie forbindelse fra Kristiansand og opp til Trondheim, pluss en del investeringer på E6 Nord. Det er det store kompromisset. Og veisiden har fått en sterk utbygging, som sagt, i landet. I går var jeg og hørte på Ine Marie Eriksen på et utmerket foredrag om beredskap og så videre. Hun var veldig tungt inne på behovet for å bygge ut øst-vest-forbindelsene nå etter at Sverige og Finland er og blir NATO-medlemmer. Det står litt dårlig til. E16 eksempelvis mellom Bergen og tvers over Norge og ut til Bottenvika er dårlig selv. Det er stort sett nord-sjø-forbindelser vi har bygget ut, ikke så mye øst-vest-forbindelser. Noe å ta med seg kanskje også i beredskapssammenheng, vil jeg tro. Så skal jeg vise dere litt om eierskap i logistikknæringen og transportnæringen i Norge, både person- og godstransport. Det har jo kommisjonen problematisert litt. Jeg skal vise dere 4 bilder som summerer opp egentlig hoveddelen av logistikk-transportbedrifter og persontransportbedrifter. Først litt om logistikkbedriftene. Dette er de største. Det finnes mange tusen mindre transportselskaper som kjører korte strekninger, grus, snøbrøyting, litt bulk og den type. Men dette er de bedriftene som i hovedsak står for den nasjonale vareforsyningen. PostNord er svensk og dansk. DB Schenker eies av Deutsche Bahn. DHL av Deutsche Post. Kühne og Nagel, som også er stor internasjonalt. Privat sveitsisk. DSV, opprinnelig dansk, er notert på Nasdaq-børsen. Og Posten og Norlog er norskeide. Men stort sett altså internasjonalt eierskap. Går vi over på fergeselskapene, så leste dere sikkert for noen dager siden at Fjord 1, Norges største fergeselskap, tidligere fylkesbåtene i Sogn og Fjordane, er nå blitt amerikansk. Boreal, og dette er summen av egentlig altså fergeselskapene og hurtigbåtselskapene langs kysten, er fransk. Norled er svensk-kanadisk. Torghatten, stor virksomhet med utgangspunkt i Torghatten da, svensk.
Hurtigruten, London-basert, riktig nok eid litt av noen norske kjendiser også, men i hovedsak London-basert equity-selskap. Og Havila Kystruten, som er det andre hurtigruteselskapet, eies da av det norske Havila, som for øvrig for få dager siden solgte Fjord 1 da. Altså stort sett internasjonalt eller utenlandsk eierselskap. Vi kan fortsette litt på kollektivselskapene i Norge. For 25 år siden så var det 170 kollektivselskaper i Norge, med både på bane og buss. I dag er det i hovedsak de som står her, 5-6 stykker. Tide, det er norsk. Unibus, det er sporveien. Boreal, som jeg sa, fransk. Nobina, svensk. Vy, som vi har omtalt, norsk. Og Connectbus, amerikansk. Og går vi inn på togselskapene også da, så er det Vy som da eies av Samferdselsdepartementet. De kjører nå Østlandstrafikken, og så kjører de Bergensbanen. For øvrig så er det Go-Ahead, det britiske selskapet, som kjører Sørlandsbanen. Og vi har SJ Norge, som kjører Dovrebanen og Nordlandsbanen, svensk. Og så har vi CargoNet, som er et datterselskap av Vy, som kjører gods. Det samme gjelder OnRail, en nykommer som også kjører gods. Men stor grad av internasjonalt eierskap. Så jeg tenkte jeg skulle ta en liten gjennomgang med dere akkurat om dette da. Det bør i alle fall sikres gjennom norsk lov, eller annen form for binding, beredskapsmessig binding. Og særlig i de tilfeller hvor det kanskje oppstår stort press i europeisk sammenheng, hvor det er kamp om ressursene. Så litt om beredskapssamarbeidet. Jeg satt bakerst i salen, så jeg forstår jo det at dere ikke ser så mye av dette. Dessverre, dette er et notat jeg fikk fra sikkerhetssjefen i Schenker. Jeg måtte ringe tidligere kollega i Schenker om dette. Før, da jeg var ledelsen i Schenker, så da oppfattet vi i linjegods og Schenker at vi var en del av krigsmakten. Vi hadde mange møter med Samferdselsdepartementet om det. På den sivile beredskapssiden så var mange av oss involvert i et vedvarende samarbeide knyttet til beredskapsplanlegging. Så spurte jeg sikkerhetssjefen der nå hvordan det er. Jo, han hadde i 2018 kontaktet Forsvaret om dette, men har enda ikke fått noe svar, sa han. Men han laget en egen risikoplan knyttet til flere tilfeller, blant annet smitte. Og så kom jo pandemien, og da stoppet trafikken, stoppet den grensekryssende trafikken. Og flere av de ansatte hos han ble utkalt til Gardermoen for å dele ut brosjyrer til de flyvende som gikk utover logistikken, vareforsyningen i denne bedriften. Men plutselig så ble transportsektoren betegnet som samfunnskritisk organisasjon. Og da fikk jo vi som driver dette et omdommemessig løft, tror jeg, for befolkningen så jo at transportsiden var svært viktig, og det fungerte. Slik at dette er jo kanskje da et eksempel på hvor viktig transportsektoren er, men det som var hans hovedpoeng, det står her, sårbarhet blir fort glemt mellom hendelsene. Det er ikke noe vedvarende samarbeid om beredskap mellom logistikknæringen og myndighetene. Og så har vi Hans. Dette er et bilde av Rankle bru midt mellom Oslo og Trondheim. Det tar nok et år til, tenker jeg, før vi kjører tog forbi der. På et tidspunkt under Hans så var Sør-Norge og Trøndelag stengt. Det var to forbindelser. Det ene var Rørosbanen, så vi fikk jo umiddelbart flyttet trafikken over til Rørosbanen i stedet for Dovrebanen, som sammen med Bergensbanen er jo hovedforbindelsen, i alle fall godsmessig da.
i Norge. Og jeg var i Engerdalen på de dagene, og det gikk langs fylkesveien der veldig mange godsbiler med forsyning mellom landsdelene. Så vi greide å opprettholde forsyningen, og var da også definert som samfunnskritisk en periode. Så skal jeg ta et lite eksempel 25 år tilbake, OL på Lillehammer. Calgary 88. Det var ikke måte på transportkapasitet og hotellkapasitet der, og som dere vet, på et vinter-OL som arrangeres i utlandet, så er det jo nesten ikke tilskuere. Så det var ikke noe problem. Kommer vi til Albertville, så Albertville hadde omtrent veier omtrent som vi har i Norge, men de hadde jo da en innkvarteringskapasitet uten like, slik at de dyttet inn folk, lot de overnatte der en uke, og tok de ut igjen. Og hva da med Lillehammer? Ja, vi har en ensporet jernbane, det har vi fortsatt. Vi har tofelts riksveier, riksvei 4 og E6. Nå er E6-en blitt firefelts helt til Moelv. Og ja, sånn så det ut. Slik at transportnæringen i Norge, da i hovedsak kollektivselskapene, måtte utvikle et bookingsystem, slik at vi kunne bestemme på kvartersvis når tilskuerne kunne komme til Lillehammer, slik at de rakk sin arena eller sin skyttelbussholdeplass. Og det samme måtte vi gjøre ut igjen, slik at vi sekvenserte ankomstene for å få plass til alle på veien. Og dette fungerte svært bra. Der var det 1,5 millioner tilskuere. Og ja, vet ikke om dere ser dette, men vi mobiliserte nesten 2000 busser og 3000 sjåfører, planla i 2 år, kjørte i 16 dager. Ja, dette er litt teknisk, men vi fraktet 3,2 millioner reisende, altså 1,5 millioner tur-retur, mens NSB fraktet en tiendedel, ca. 320 000. Så dette var jo et enormt stort beredskapsopplegg i forbindelse med OL da. Ja, litt om kommisjonsforslaget. Jeg skal ikke bruke mye tid på det. Jeg har bare forkortet det som egentlig med lange setninger sto i kapittel 12 da. Og her synes jo vi at dette er veldig bra alt sammen. Inkludere næringslivet sentralt, regionalt og lokalt. Sektornøytral forsyningsberedskapsorganisasjon på nasjonalt nivå var en av de viktige forslagene. Alt sammen veldig, veldig bra, synes vi. Berører litt kapittel 18 også, som omhandler transport. Mer om samfunnssikkerhet i NTP. Jeg har lest mange NTP-er. Der står det lite om samfunnssikkerhet. Det bør med. Koordinere sikring i havner under ulike regimer. Det trodde jeg da faktisk var. Havner i Norge er stort sett, i alle fall de store havnene, er stort sett kommunalt eide. Jeg trodde det var et samlet beredskapsgrep der i regi av Samferdselsdepartementet. Styrke fylkeskommunen økonomisk for å ivareta plikter i transportberedskap, ja, selvsagt. Klargjøre forsvarets behov for transportinfrastruktur. Utrede, og så har jeg tilføyd klargjøre tilgang på transportressurser i krise. REF, internasjonalt eierskap. Sikre beredskap og forutsigbarhet på flyplasser. Det trodde jeg det faktisk var. Offentlige, det er stort sett offentlige infrastruktur dette. Jeg håper jo det er det, og at disse forslagene går ut på en forbedring, kanskje. Jeg vet ikke. Men det jeg vil peke på, det er når det gjelder dette forslaget her, sektornøytral forsyningsberedskapsorganisasjon. Da er det slik at i Norge så har vi noe som heter Næringslivets beredskapsråd, holder til i NHO.
driver med security og sikkerhet, og har mange hundre medlemsbedrifter i næringslivet som medlemmer allerede. Her har jeg bare summert opp transportselskaper som er medlemmer, og varehandel, og her ser dere altså Coop og Elkjøp og Norangro og Rema, alle disse grossistbedriftene er allerede medlemmer, men i tillegg masse bedrifter innenfor disse bransjen her er allerede medlemmer, slik at Nasjonal forsyningsberedskapsorganisasjon har man på næringslivets side ferdigsydd en organisasjon som kan gå direkte inn i slik samarbeid. Det er bare for myndigheten å koble seg på. Så transport- og logistikkbedrifter, de er i sin natur beredskapsorganisasjoner. Håper jeg kanskje har fått gitt 2-3 eksempler på det. Det er det det går ut på. Man lager en plan for kunder eller for store operasjoner, detaljert driftsplan. Deretter går egentlig hovedjobben ut på å lukke avvik, altså en beredskapsorganisasjon. Så det er mye beredskapskompetanse tilgjengelig ved meglerbordene og befrakterbordene i logistikknæringen. Mange takk. Ikke gå. Jeg skal bare lyst til å stille deg et spørsmål, fordi bare, det er ikke noe farlig. Tusen takk skal du ha, Erling. Jeg er jo alltid forsiktig med å liksom forsøke å tolke og mene noe om hva som man egentlig prøver å mene og sånn, men jeg kan ikke dy meg for å spørre om, du virker ikke helt liksom 100% fornøyd med hvordan tingenes tilstand er? Nei. Innenfor dette området? Det er i hvert fall to hovedsaker som jeg pekte på nå. Samferdselsinfrastrukturen er ikke god nok. Jernbanen er for dårlig. Øst-vest-forbindelsen er for dårlig. Og så er det jo det manglende beredskapssamarbeidet mellom myndigheter og logistikkbedrifter, slik som vi hadde det før i tiden da jeg var med, og som nå mangler ifølge Schenker. Og da tipper jeg at det er slik også hos de andre logistikkbedriftene. Men jeg vet, det må jeg understreke, for jeg ringte ASKO om dette. De føler seg godt ivaretatt gjennom et vedvarende forsyningssamarbeid med myndighetene. Jeg tror det er Næringsdepartementet. Vi var jo inne på det her i et tidligere foredrag. Men jeg tenker også på dette. Du var antydet noe når det gjaldt liksom forskjellige forslag og ting i kommisjonens rapport, altså at man foreslår ting som man skulle tro og man alle har trodd var der, og så er det ikke det likevel. Er ikke det litt dramatisk? Jeg vet jo ikke det, men når det gjelder offentlige havner, de er stort sett offentlige, det er mange private også, men de konteinerhavnene og de offentlige havnene er stort sett kommunalt eide. Flyplassen er jo statlig eide. Jeg skulle jo tro at allerede nå er et vedvarende arbeid på beredskap i slike sammenhenger. Jeg har ikke sjekket det, men det skulle jo tyde på gjennom de gode forslagene at det ikke er bra nok i alle fall. Ok, takk så langt, Erling Sæther. Vi skal ta deg opp igjen når vi kommer mot slutten av denne sesjonen. Vi skal snakke mer om mennesker og behov for mennesker, og ikke minst dette da med å bruke folk på riktig sted. Stabssersjant Harry Horge i Forsvarets personell- og vernepliktssenter. Han har vært i Forsvaret i 40 år, og han har jobbet veldig mye med det som har med ressurser og mennesker og rekruttering og naturligvis, og da plassere folk på riktig sted. Han har også da voldsomt engasjement innenfor beredskap, totalberedskap, heimevern og samarbeid på alle nivåer. Nå skal det da handle om
hvor man skal få mest mulig ut av menneskene. Så ta godt imot stabssersjant Harry Horge, i full uniform selvfølgelig. Kommer opp her. Nå må dere klappe lenge, for han er langt igjen opp til scenen. Vi driver med sånn applaustrening her i dag, skjønner du. Så det er det vi holder på med. Trene opp armmusklene igjen etter at vi aldri klappet under pandemien. Hjertelig velkommen. Scenen er din. Tusen takk. Hallo, ja. Harry Horge, navnet mitt. Jeg jobber på, som han sa, FPVS, altså Forsvarets personellvernsenter, og driver primært med to ting for så vidt. Det ene er innkalling til nytilføring til heimevernet, altså fylle strukturen til heimevernet med nytt personell. Og så driver vi også med styrkedisponering da. Og dette er jo en del av totalberedskapen som dere sikkert kjenner til. Og da tenkte jeg skulle prøve å vise dere litt i forhold til det med fritaksordningen, som er en del av totalforsvaret. Og den handler jo om at sivile virksomheter som defineres som en samfunnskritisk virksomhet, de skal kunne opprettholde da driften sin også i en konflikt, krise eller krig. Og da er det jo å finne en balanse da, mellom det som forsvaret har som behov og det som dere har som behov. Og det kan jo til tider være noe utfordring. Dette er illustrert da, som dere ser her, med den sivile samfunnets behov, og så er vårt behov, forsvaret sitt. Og så er det jo den konflikten, hvis jeg kunne kalle det, det er jo det som ligger i den stipla sirkelen der. Og det er jo da primært de som... Nei, det var litt feil. Det er jo de som vi kaller inn til tjeneste i forsvaret, og som har da en funksjon, for eksempel da som sjåfør i et logistikkselskap, som vi ønsker å bruke, og som selvfølgelig da selskapet også bruker, eller ønsker å bruke. Og så er det jo spørsmålet, hvem er det sitt behov som er veityngst her? Noen ganger er det forsvaret sitt, og andre ganger er det det sivile samfunnet sitt. Dette her, når det gjelder fritaksordningen, så det er hjemlet der i vernepliktsforskriftens paragraf 59, eller fra kapittel 11. Og det er også i forsvarslovens paragraf 32. Det kan dere gå inn og lese, for det kan være interessant for dere som er potensielle søkere, for å si sånn, for ansatte. Dette er jo delt inn i hvordan vi ser på samfunnet og oss som sådant. Og alt dette her henger jo sammen da, om man vil eller ei. Her er litt sånn mye informasjon her, men det som er interessant i forhold til fritaksordning, det er jo kanskje det som står i den blå oppe til venstre der, hva det ikke gjelder. Det kan jo være interessant. Og så skal jeg komme inn på hvordan saksgangen er her, og hva det er litt mer sånn generelt om fritaksordningen som står da. Jeg er litt uvant til å bruke sånne bilder, som ofte så prater jeg bare utifra hodet. Og det fungerer ofte bedre enn å vise bilder. Men dette handler om, altså om i det øyeblikket vi kaller inn personell til tjeneste i forsvaret, så er det jo da kommer det inn, så kan altså arbeidsgiver da søke om fritak for tjenesten. Og da vil det fritaket gjelde i 3 år frem i tid, fra innvilgelsesdato. Og så er det jo også slik at vi kan jo selvfølgelig sette ned foten på det, og det handler jo om, vi ser jo på behovet som vi har, og det er jo en kjensgjerning at det kan være lettere å få innvilget en fritakssøknad for personell som bor i Oslo kontra i Finnmark, for eksempel. Og det har jo med befolkningstetthet blant annet å gjøre. For å komme inn på den fritaksordningen, så skal jeg komme inn på det også etter hvert med bildet, så er det altså en søknadsprosess. Da er det oppbyggingen, ser dere her. Det er Forsvarsdepartementet, og vi forvalter ordningen på vegne av Forsvarsdepartementet. Og da er det slik at departementene, de er da utnemt som såkalt KFO, eller koordinerende forvaltningsorgan. De kan igjen melde inn da SKV til oss, eller samfunnskritiske virksomheter. Nå heter det virksomheter kritisk for samfunnet, for at advokatene som skulle skrive ny forsvarslov, eller juristene, syntes de ikke det var passet med å bruke samfunnskritisk virksomhet, for da tenkte de som så at det var en virksomhet som var kritisk til samfunnet, og ikke det motsatte.
Det var en digresjon. Departementet, som sagt, de utpeker da KFO-er, og det kan være... For eksempel så Justisdepartementet, de har pekt ut politidirektoratet som egen KFO, og så det da politidistriktene som blir da SKV-er i den sammenhengen der. Og det nesten, altså alle departementene jo meldt inn som KFO-er, men de aller fleste har laget da, eller pekt på andre etater som skal være da KFO på vegne av departementet. Og da er det egne søknader, skjema på, det ligger på Forsvaret sin hjemmeside, sånn at når, hvis en av deres selskaper skal inn på den ordningen, så må altså KFO melde det inn til oss. Og da gjør ikke vi noen vurdering opp imot om det er riktig eller galt. Vi forholder oss til den innmeldingen vi får, for da forventer vi at KFO har gjort en vurdering og sier at dette her er OK. Man kan jo selvfølgelig da stille spørsmål ved det noen ganger som vi har tenkt i alle fall stille. Under pandemien så fikk vi jo 300 innmeldinger av finansinstitusjoner. Så kan man jo sikkert ta en diskusjon kanskje på det om det er reelt behov eller ei. Men igjen, altså, det er ikke noe vi forholder oss til hvis Finansdepartementet for eksempel sier at de skal meldes inn, så er det OK. Og når vi da har fått dette på plass hos oss, så varsler vi da tilbake til KFO at nå er det vedkommende selskap registrert. Så kan da selskapet eller foretaket søke ansatte inn på fritaksordningen. Og da gjelder det noen få enkle regler her. Det ene er at du, for å komme med og være en aktuell for fritaksordningen, så må enten vedkommende ha fått innkalling til tjeneste, eller fått varsel om styrkedisponering. Og hvis ikke en av de to kan hakes av, så er altså ikke vedkommende berettiget fritak i Forsvaret. Her har vi en prosess. Det ser det flott. Dette går egentlig på søknadsprosessen. Og så er det slik at når vi da har fått en søknad, og hvis vi finner ut at vi avslår den søknaden, så må jo selvfølgelig Forsvaret begrunne hvorfor vi gjør det. Og det er jo på samme måte som når det meldes inn en kandidat til fritaksordningen, så må jo altså arbeidsgiver da begrunne hvorfor vedkommende skal inn på ordningen. Og hvis vi avslår denne her, så har dere mulighet for å klage selvfølgelig dette inn, og hvis vi finner at vi ønsker å stå på den avgjørelsen vi har tatt, så går forbereder vi saken, og så går den inn til Forsvarsdepartementets klagenemnd. Og den avgjørelsen som kommer, der er endelig. Og den faller oss eller deres favør, det er noe sånn det blir. Det forholder vi oss bare til avgjørelsen, og så blir det sånn da. Det nye som vi driver og tenker litt på nå, for vi ser at denne her ordningen oppleves som at den flyter litt ut. Og jeg skal komme litt tilbake til hvorfor jeg synes det. Men det som er det nye nå som vi tenker på, det er at i det øyeblikk vi får søknader, og dette gjelder mest i forhold til de der personellet er overført til Heimevernet, så er det slik at når det kommer en søknad, så har vi tenkt som så at hvis statsforvalteren og distriktssjef og politiet i det aktuelle heimevernsdistriktet setter seg ned og ser på den totale beredskapen i fylket, og tenker og gjør noen vurderinger utifra den situasjonen som vedkommende person er i, og hvilken jobb han har, og så videre sånn. Og så kommer det med en anbefaling til oss, og så fatter vi et vedtak på det. I stedet for at vi, sånn som det er i dag, så sitter vi og vurderer en sånn søknad, og så sender vi da en henvendelse til det aktuelle hoveddistriktet. Og de kommer med en uttalelse til oss, og utifra den uttalelsen så fatter vi da det vedtaket som vi gjør. Dette har vi prøvd bare litt grann ved HV09, altså i Bergen, Hordaland, og det har fungert ganske bra, faktisk. Det har... Bank i bordet. Ikke kommer noen klager fra hverken en eller andre enn så lenge på de avgjørelser som de har kommet med forslag om. Da. Det var det jeg hadde tenkt å si på sånn bildemessig. Men når det gjelder det med, og i forhold til at ordningen er ferdig med å flytte ut, så opplever vi at
Det er jo kampen om ressursene her. Fiskedammen, så jeg sier, den er jo like stor som han var for 30 år siden, men det er jo innholdet i dammen er mindre. Og så opplever vi også det, og det gjelder jo også forsvaret, at redundansen i virksomheten er jo nesten lik null. Altså det er 1-1 hele veien. Og så opplever vi vel også at, tør jeg påstå, at mange, om ikke alle, så i alle fall veldig mange søknader som vi får, så er de basert på nå-situasjonen, altså hvordan situasjonen for arbeidsgivere er her og nå, når vi skal løse et oppdrag vi har nå, og ergo så søker de om et fritak, og en sånn, og da blir på en måte ikke søknaden reell, da snakker vi om en utsettelse. For og greia her er at vi opplever da at arbeidsgiver ikke tenker hvordan ordningen egentlig er tenkt å være, og det er jo med en konflikt, krise eller krig. Altså framtiden. Man kan jo selvfølgelig si at ja, men nåtid og framtid er like, men forhåpentligvis ikke. Og så vurderer vi også dette her med å endre ordningen sånn at vi sier at vedkommende kan godt tjenestegjøre i heimevernet på årlig trening, selv om man i utgangspunktet er i en virksomhet som er definert som samfunnskritisk. Og så kan vi gjøre en ny vurdering hvis det begynner å dra seg til i forhold til for eksempel en konflikt da. Og da har vi på sett og vis en litt sånn vinn-vinn-situasjon både for arbeidsgiver som kan beholde vedkommende, og at vi kan få øvd nå, og vi har faktisk flere ressurser å spille på hvis behovet er til stede. Ja. Det var veldig kort. Det er også viktig kanskje da, som en sånn, til slutt å presisere at ordningen den følger altså stillingen og ikke personen. Og det gjør at når det søkes inn en person på ordningen, så er det arbeidsgiver som sender fram den søknaden med en begrunnelse selvfølgelig. Og hvis da vedkommende slutter, eller går ut av en stilling som ikke er berettiget fritak, så må arbeidsgiver varsle oss om det. For det er ikke nødvendigvis alle funksjoner i en bedrift som skal være på ordningen. Det kan være et fåtall. Helt spesielle, viktige funksjoner da. Tror du stopper der, jeg? Jeg ser at du er stasjonær der fordi at du har på mikrofon, så du må stå der. Jeg tenkte jeg bare skulle stille deg et spørsmål, fordi nå er vi jo i en situasjon hvor behovene for folk øker. Altså i forsvaret, dere øker vel antall vernepliktige nå med 3000 eller noe sånt, er det ikke det? Og det er stadig behov for flere folk i forsvaret, og situasjonen tilsier jo det, altså det verdensbildet og situasjonsbildet som vi diskuterer i dag tilsier. Skaper det altså nye og større konflikter innenfor dette feltet her enn det har gjort? Nei, altså både ja og nei, fordi at situasjonen for oss er jo sånn som det har vært de siste årene. Men jeg ser jo at virksomheten har jo våknet litt til liv da, og spesielt etter pandemien, når denne her regjeringen sin liste over samfunnskritiske virksomheter kom. Men den har, selv om den bygger på DSB sin liste som vi også bruker, eller som har, så er det to forskjellige ting, så vi forholder oss ikke til den. Og derfor så blir det jo en del avslag da, med bakgrunn i det. Men ja, det er klart, vi trenger mer folk. Vi klarer altså ikke helt å fylle styrkestrukturen vår med personell. Og vi og heimevernet sliter, de må ha ca. 10% etterfylling hvert år. Altså det er snakk om 4000 stykker da, grovt. Og nå skal vi ha en stor øvelse nå på nyåret, Nordic Response. Og der er det jo sendt ut over 2000 innkallinger. Så det er klart, ja, som jeg sa, fiskedammen er like stor, men innholdet er mindre. Og de som sitter her skal også bruke av de ressursene, for vi bruker de samme. Så ja, det er litt mer kniving om ressursene nå. Ok. Takk så langt. Vi skal ha en 10 minutter kaffepause nå, bare fylle opp kaffekoppene rett og slett, og samle krefter til videre, og så tar vi da to foredrag til, og så inviterer vi folk opp igjen, og så klapper vi en gang til for Harry Horge.
Da er vi klar for... Nei, vi er klare. Det er samsvarsbøyning. Da er vi klare for siste intensive økt. Og vi skal fortsette med dette hovedtemaet på menneskelige ressurser. Og hvordan utnytte og bruke folk riktig i krig og krise og utfordrende situasjoner. Og Knut Oskar Gilje er så ivrig i tjenesten at han allerede er på plass på scenen. Han er altså direktør i Næringslivets sikkerhetsorganisasjon, som har ansvaret for det som heter industrivern i Norge. Og da behøver ikke jeg si noe mer om ham og det han holder på med. Da skal jeg bare skynde meg og si, vær så god, Knut Oskar, scenen er din. Tusen takk. Ja, veldig fint å få anledning til å fortelle om industrivern og for så vidt beredskapsressursen i næringslivet. For dere også. Det er det jeg driver med, mye. Jeg går rett på sak, jeg. Dette her er payoffen vår. Det er dette vi driver med, eller de ute i industrien driver med. De skal sørge for å ta vare på liv og helse, redde liv, og de skal berge arbeidsplasser. Det er det litt sånn store visjonsopplegget vårt. Jeg synes det er ganske flott å jobbe med. Sørge for at det ordner seg rundt omkring. Og jeg skal si litt om industrivernkonseptet først, fordi det er blitt bedt om, og det er som også Totalberedskapskommisjonen sier, så er dette ikke så veldig godt kjent. Så da er det jo på tide å snakke, eller fortsette å snakke om det. Industrivern, det er da altså industriens egen beredskap. Folk som jobber i industrien, som da ved hendelser raskt skal kunne håndtere det som foregår. Og det er jo da oftest personskader, men det er jo også branner. Det er lekkasjer av gass og farlige kjemikalier som det er en god del av ute i industrien. Og dette skal de gjøre da, det er to ord som er understreket her, de skal gjøre det før nødetatene kommer. Men så er det også et stort poeng for oss. De skal drive aktivt samvirke. De skal gjøre det sammen med nødetatene. Det betyr at vi bruker en god del tid på å snakke om samvirkeprinsipper, om hva er viktig for nødetatene når de skal gjøre en effektiv innsats på et område som de ikke er kjent. Store industribedrifter kan være ganske skumle skadesteder. Og så er det har vært snakket om økonomi og drift og sånt her også, for næringslivets del. Normalisering, det å komme i gang igjen etter en hendelse, aller helst å få begrenset den mest mulig, det er veldig, veldig viktig. Så normaliseringsbegrepet er viktig for industrivernet. Det å få i gang produksjonen igjen, begrense skadene så mye som mulig. Så er det jo ikke alle som har industrivern, men det er da et lovpålegg, det er en forskrift, men jeg kommer litt tilbake til. Men sånn litt sånn typisk er jo da de som har store risikoforhold, prosessanleggene, olje- og gassindustrien. De som produserer alle mulige slags rare dingser og mekaniske innretninger, og pleier å trekke fram de som også produserer maten vår. Næringsmiddelindustrien er stor, og helt, den har vært en god del snakk om tidligere i dag. Også da rett og slett logistikken, som Erling snakket om litt tidligere i dag også. Veldig sentralt i forhold til å holde et samfunn i gang, og at vi har det nivået på tjenester og finner den maten vi trenger alle sammen, om vi er sivilister eller om vi har spesielle roller i en beredskapssammenheng. Og det skal være en viss størrelse også. Bare sånn at det er liksom ikke alle, det er ikke hver eneste lille småbutikk som skal ha industrivern, men det er over 40 sysselsatte, som vi sier. Så er det en bransje som har utpekt seg ganske kraftig, avfall og gjenvinning. Der brenner det sånn cirka hele tiden. Og det er ikke tull. Det er ikke hvis det brenner, men det er når det brenner i den bransjen. Og noen av dem sier det sånn, ja, vi er blitt Norgesmester i brannslukking. Og den titelen den gir vi gjerne fra oss. Så, men faktum er at det brenner stadigvæk, så der har vi da redusert kravet til 20 sysselsatte. Så det betyr at vi får med ganske mange av de små anleggene også med en egen beredskap, nettopp i forhold til den type brannbelastning som de har.
Og så kan vi i tillegg gjøre noen særskilte vedtak hvis vi ser at det er nødvendig. Det blir litt teknisk, så det går jeg ikke inn på i dag. Dette her er jo da en beredskap som skal være tilpasset den enkelte virksomhet. Og da er jo vårt favorittspørsmål: hva kan skje hos dere? Og det kalles jo risikokartlegginger, risikovurderinger, risikoanalyser, risikosårbarhet og så videre og så videre. Dette er spørsmål vi stiller bedriftene, og dette her kan jo være noe som skjer. Det brenner. Her er det gjenvinningsbedrift, her er det bilvrak. Vi kan ha ulike typer av påkjørsler med trøkk, det er en standard. Det er et av de farligste redskapene i Norge, det er farligere enn vilsvin, det er trøkkene. De tar for seg av både folk og utstyr. Her har vi også, dette er fra en øvelse, så her har det lekket noe, så det er en typisk hendelse egentlig. Må håndtere da flere ting på en gang, så at man er forberedt på det. Her er en annen hendelse. Sammenraste reoler, og dette har noe med logistikk- og lagerbransjen å gjøre. De byggene blir etter hvert 40 meter høye, 38 meters reolhøyder. Det er mye energi når det går i bakken. Her er det cheddarost som har rast, så det er ikke i Norge da, som dere kanskje da skjønner. Men dette virker jo trivielt, men sånn, where's Paul? Did Paul go to lunch? Kanskje de spør seg det? Nei, kanskje han var midt inne der, han. Da har du plutselig en ganske spesiell redningsoperasjon. Og vi stiller spørsmål hvert år om hvor mange innsatser industrivernet er rundt omkring. Og det er da 1240 virksomheter som har industrivern nå. Og i 2022 meldte de altså om over 1360 hendelser som det faktisk var innsats på. Og så spør vi også om dette hadde noen betydning for konsekvens, altså de faktisk stoppet en hendelse eller reduserte konsekvensene. 3 av 4 innsatser hadde en effekt. Så dette er faktisk nyttige greier. Jeg nevnte det så vidt, det er en egen forskrift om industrivern. Og dette her er lovpålagt, det er ikke en klubb eller et medlemskap, dette her. Så vi har ikke medlemmer. Vi er ute på tilsyn hos de som faller inn under denne forskriften. Så det er vår jobb. Vi er organisert litt spesielt, jeg bare tar med det som en sånn overbygning her. Vi har en myndighetsoppgave via Justis- og Beredskapsdepartementet, eller fra dem, men jeg, via NHO. Og så er vi her nede, jeg har et styre med industrifolk, og så har vi en faglig kobling mot DSB, som er med å utvikle våre forventningsbrev om hva vi skal gjøre, hvor mange tilsyn vi skal føre, og så videre, og så videre. Her ser dere de 1240 virksomhetene som nå er industrivernpliktige. Og dette tallet her er jo ganske betydelig, rett og slett. 17.400 personer er det som er en del av industrivernet i Norge. Så er jo ikke dette en styrke med noen sånn kommandolinjer eller noe sånt, så jeg disponerer ikke 17.400 folk som jeg kan si gjør. Det er ikke sånn det fungerer. Jeg kommer litt tilbake til det. Dette her er jo rett og slett en fordeling gjennom hele Norge, og her er det viktig å si hver prikk kan være langt mye mer enn én virksomhet. Bare i Rogaland er det vel nærmere 150 industrivernpliktige virksomheter, bare for å gi et lite blikk på det. Men det er i sånn cirka 2/3 av kommunene i Norge så er det industrivern. Jeg nevner dette fordi det er en ressurs som er da tilgjengelig og distribuert, bokstavlig talt da, fra Kirkenes til Lindesnes. Så dette her mener vi da er vesentlig å ha med seg i en totalberedskapssetting, og det var heldigvis kommisjonen enig. De laget en god beskrivelse av industrivernet. Og så er det liksom, hva er jobben, hva er konseptet i industrivern? Jeg skal selvfølgelig da trekke det også ut i samfunnet, for det, vi har en bistandsplikt nemlig. Men på et anlegg så er det første som bør skje er jo en tidlig og ikke minst en riktig varsling av en hendelse. Det skal de øve på. Det skal de ha tenkt ut hva som er en effektiv og hensiktsmessig varsling. Det er ikke alltid så lett som man skulle tro. En brannalarm er greit, men hvordan varsler du en personskade sånn at du raskest mulig får den hjelpen du trenger, både med interne krefter og at du får ambulansen så fort som mulig til riktig sted. Kommer tilbake til den. Og denne
førsteinnsatsen som det står her, den er jo den de skal øve på, trene på, og den er tilpasset det som da kan skje hos dem. Er det mye branner, så må de kunne slukke brann. Er det mye personskader, så må de kunne det. Er det avrevne lemmer som er personskaden? Ja, vet du hva, da må de faktisk kunne håndtere det også. Og så er det det tredje punktet her, møte nødetater ved innkjørsel og port. Det er sånn, ok, hvor viktig er det? Jo, det er kjempeviktig. Svære i industriområder. Kanskje samme adressen har 3 eller 4 forskjellige porter. Et lagerbygg kan ha opp mot 40 porter i selve bygget. Det er litt å si om du da må liksom sjekke alle portene for å finne den som er skadd som ambulansearbeider. Så det er kjempeviktig. Og så er det dette kjent person, altså det å faktisk være kjent på et industriområde. Forstå hva som er farlig, hva som kan skje videre. Hvor er de farlige stoffene lagret? Hva kan skje hvis du spruter vann på det pulveret der? Er det lurt eller er det dumt? Greit å vite. Og så, som dere så på bildet som jeg viste her i stad, så er det av og til også bruk for maskinførere som kan være med å flytte ting som brenner, eller flytte vekk det som ikke brenner. Rett og slett å forebygge da utvikling av en hendelse. Og så er det noen som er veldig spesialiserte, og det kommer litt inn i den bistandsplikten vi snakker om her. Altså det er mannskap på, særlig de store prosessanleggene, har jo veldig mye kvalifikasjoner knyttet til farlige stoffer. De er både utstyrt og har kvalifikasjoner som gjør at de kan håndtere ganske alvorlige hendelser. De har også noen med røykdykkere, kjemikaliedykkere, og så er det utstyr som lenser og båter, og da begynner vi å skjønne at ja, men dette er jo faktisk litt lurt å vite om for et lokalsamfunn. Innenfor de fabrikkveggene der, så finnes det både folk og utstyr som kan være nyttige ved større og litt mer spesielle hendelser. Så vi pleier å skryte av at vi skal kunne bistå ut også. Det er som jeg var inne på, det er en egen bistandsplikt, så det er ikke frivillig det heller. Så hvis en nødetat eller en annen beredskapsmyndighet ber om hjelp, så plikter industrivern å bistå. Og det kan være som det som er moderne for tiden er at det enten er for lite vann eller for mye vann. Enten så da brenner skogene fordi det er for tørt, eller så flommer over, og da er det vann til overs. Pumper og slanger, banalt, men utrolig viktig. Som et eksempel. Og folk som kan bruke det er jo da meget viktig. Så står det flaskesett her, det er sånn pusteluft som brannvesenet bruker i forhold til røykdykking. Ved store aksjoner så er det faktisk til og med Oslo Brann og Redning vil gjerne vite hvem som har ekstra flasker. Fordi det er kjempeomløp ved store branner. Og som jeg var inne på, noen er spesialister på kjemikalier og gass. Flere av våre folk står på ringelister ved for eksempel hendelser på vei. Rådgivning ved kjemikaliehendelser er det noe som heter RVK, som 110-sentralene vet om. Og det er da industrifolk som da kan svare på hva gjør vi med den lasten med prikk, prikk, prikk. Den har rent ut, eller er det fare for å renne ut, og så videre. Hvordan håndterer vi det? Og så er det mye spesialkjøretøy en del steder, og båter og lenser som er inne på et sted. Veldig relevant for kystnære strøk, da, for å si det forsiktig. Så kjenner nok noen av dere også at særlig de store gamle industrikommunene, og gjerne der Hydro var, så er det jo nå, eller var det da, og er fortsatt industrivernet som er brannvesenet, rett og slett, lokalt. Man har en slukkeavtale, som det heter. Og så ser vi på akutthjelperordningen, er jo der egentlig hvermannsen skal kunne bidra med akutt førstehjelp, og være registrert som en førstehjelper på AMK, sånn at de kan ha en oversikt over folk som kan bistå hvis det tar litt for lang tid å få sendt en ambulanse. Spesielt viktig i litt mer rurale strøk enn akkurat rundt i området her. Den veilederen på det området ble akkurat godkjent, eller er siste del av godkjenningsprosessen nå. Så det er en spennende mulighet også for å gjøre samfunnet, lokalsamfunnet mer robuste. Så vil jeg gjerne snakke om denne, fordi dette her er en viktig milepæl for redningstjenesten i Norge. Fått en beskrivelse, fått en dokumentasjon av hvordan vi skal jobbe sammen for å håndtere
til dels ganske store hendelser. Litt vanskelig å lese her borte kanskje, men vanlig redningsoppdrag jo en type nivå 1, alvorlige hendelser og katastrofer, og så kan man jo krangle om hva som alvorlig, hva som katastrofe, om Gjerdrum der eller her. Det ikke så veldig viktig, men dette prinsipper man bruker for å samarbeide. Så dette etablerte prinsipper, og som dere ser så det flere av kjente og kjære beredskapsetater og styrker som en del av redningstjenesten, inkludert også industrivernet. Og så tar jeg med det som er vestene, for det også en liten milepel at man da ble enige om vestfarger og sånt. Smått, men ikke på et skadested faktisk. Og da våre folk da merket ganske tydelig sånn. Når du står der og det koker, så det faktisk ganske greit å ha tydelig merking på folk. Og her, dette her driver vi faktisk med akkurat mens jeg står her, og i morgen skal jeg være med. Dette modellbordet vårt på Vettre Hotel ute i Asker. Simkat, som det heter, simulert katastrofe. Jeg tok det med litt for å vise vestbruken også, men dette jo en viktig måte å øve på store hendelser som selvfølgelig helst ikke skal skje. Men da man både i stand til å håndtere hendelser på en bedrift, men også at man selvfølgelig da i stand til å bistå samfunnet rundt seg. Bli kjent med prinsippene for samvirke. Det noe vi bruker mye tid på. Så det viktig å ta med at det flere ressurser. Som dere kjenner til, Sivilforsvaret skal få lov til å snakke hvis den kommer etterpå. Så da nevner jeg ikke det, men det gjør jeg ellers, bare så du vet. De frivillige, sanitetskvinnene, redningsselskapet, redningshelikoptertjenesten, Forsvaret med Heimevernet som et eksempel, Kystverket og lokale entreprenører som har blitt nevnt tidligere her også. Viktige aktører i ulike typer scenarier. Og det jo ikke alle som viktige alltid, men noen vil være viktige i noen spesielle settinger. Dette jo den Forf-gjengen, som også en del av det frivillige Norge. Der var også redningsselskapet en gang til. Og det flere enn disse her også som da bidrar ved større hendelser, som en del av redningstjenesten og har prinsipper som da beskrevet i håndbok for redningstjenesten og tilhørende veiledninger. Dette bildet ble flasjet litt over her litt tidligere. Jeg synes det et veldig godt bilde på hva vi snakker om. Om det totalforsvar eller totalberedskap, ja, det går sikkert an å bruke mye tid på det. Men det jo disse her som skal få hjulet til å gå rundt igjen, da. Rett og slett. Under hans så var det jo disse som hadde sånne maskiner som faktisk kunne gjøre en forskjell. Som kunne fjerne grus så de ikke hopet seg opp med vann på en parkeringsplass, som jeg hørte om en gang. For eksempel i løpet av dette her, eller få laget høl på et annet sted, eller få berget en vei, og så videre, og så videre. Vi var jo relativt sårbare, oppdaget vi, som Erling også var inne på, med samferdselsårene våre som forsvant, øst, vest og nord, sør. Og så det var en sånn Telenor-bil her også, ja. Og andre som skal da ut og reparere skadet infrastruktur. De må faktisk få snakke sammen. Det funket veldig fint på den samvirkekonferansen som DSB hadde daglig under hans. Disse klager på at de kom ikke til, fordi veiene var ødelagt til der basestasjonene ikke lenger fungerte. Ja, men så hørte Statens vegvesen det og fikk ordnet en midlertidig løsning, sånn at de kom frem og fikk gjort tingene. Dette her viktige detaljer i det store, store hjulet. Som skal til, og så det inne på dette som også tema her. Det mye folk som har stort engasjement. Og dermed de engasjert på flere områder, det vet vi. Vi ble litt nysgjerrige, snakket litt med Øystein om dette her på litt tidligere. Så vi gjorde dette såkalt superenkel forskning, vi rett og slett spurte. Hvor mange av de som i industrivernet kan bli utkalt ved store hendelser. Til Heimevernet 19%, til Sivilforsvaret 10%, og en del av lokale deltidsbrannvesen 16%. Det veldig vanlig for så vidt også, så jeg tipper at det tallet kanskje litt underrapportert. Veldig mye folk i industrien som deltidsbrannmenn. Og så det den, litt av diskusjonen som var med forrige taler. Hvem som eier disse ressursene?
Hvem er FUS, som det heter gamle der? Nå skal vi velge folk. Det er et litt åpent spørsmål, men den tenker jeg det er en diskusjon som Norge må ta. Fordi vi har, altså vi kan jo være egoistiske og si, og det står i bistandsplikten vår, at man skal ivareta sin egen beredskap. Det er som det heter på fly, at du skal ta på din egen maske før du hjelper andre. Industrien skal også ta vare på sin egen beredskap. Men, ja, hvem er det som bestemmer at meieriarbeideren er litt mindre viktig enn, og så videre? Mat og drikke. Transporten. Jeg hadde et spørsmål til deg der på, hvor mange norske sjåfører er det vi har igjen etter hvert? Ikke sant? Den kan vi ta etterpå. Ganske mange små nuts and bolts i dette samfunnet som vi har ventet oss til. Det skal litt til for at alt skal gå rundt. Og så er det viktig for meg å bare si at industrivern løser ikke alt selvsagt, men vi er en del av en redningstjeneste. Det er spesielt tilpasset det som er kravene til deres egne hendelser. Men som dere ser her, så er det jo åpenbart kvalifisert personell i forhold til ganske mange vanlige typer scenarier ute i samfunnet. Dette var litt av tilbakemeldingen også til kommisjonen fra vår side. Vi ser at det er behov for regionale og nasjonale spesialressurser på en god del områder, som er alt for krevende for små kommuner og små brandvesen for den del å holde. USA er altså sånn, de gjengene som krøp ned i gropa på Gjerdrum for eksempel, spesialstyrker. Du har ikke bruk for det hele tiden, overalt. Liten sånn sluttappell. Det er en mild tvang, eller det er ikke mild engang, det er et pålegg fra både de som har store ulykkevirksomheter, skal ikke gå langt inn i den, men alle de som har industrivern, de skal faktisk melde fra til lokale beredskapsmyndigheter, altså kommunen og nødetatene, om det er noe ved deres bedrift som er viktig å melde fra om, rett og slett. Sånn at man er best mulig kjent med det som er situasjonen. Sånn at man kan planlegge på forhånd, være forberedt. Og så er det litt sånn spørsmål til meg, eller ikke spørsmål, til meg, fra meg. Hva gjør dere vi for å bli kjent lokalt? Gjerne da før, ikke minst, i fredstid da, som vi snakker om, ikke sant? Dette er, jeg slår inn åpne dørene, jeg vet det, men jeg bare minner om det. Før det smeller, renner, brenner eller raser, som er en variant av en type hendelser. Og ikke minst så tenker jeg den siste setningen her kan stå igjen litt, for den... Vi blir ikke bedre enn det vi er lokalt. Vi blir ikke plutselig kjempegode på et regionalt nivå eller nasjonalt nivå hvis vi ikke har grunnbjelken på plass. Dette vil vi snakke mer om på vår egen konferanse, så Adabada, den er helt full, så det er ikke plass til noen fler. Så det... Men dette er en årlig sak vi har, veldig, veldig interessant og faglig. Og så, her vet du, vårt nye blad. Vi har, så de som har moderne telefoner i alle mulige varianter, kan bare ta bildet av den, så kommer det rett inne på vårt nye blad som heter da Sikkerhet og beredskap. De som kjente oss fra før som Sikkerhet, bladet Sikkerhet. Ja, vi har ikke råd lenger til å distribuere og trykke og alt dette her. Så her er det en fin bransjeavis nesten for oss, altså oss i salen her. Her er det beredskap samvirke som er hovedtemaer. Så da slutter jeg med den og sier tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk skal du ha, Knut Oskar. Jeg har mange spørsmål til deg, men de skal vi ta etterpå. Når Øystein har vært på scenen, da samler vi alle sammen. Og Øystein, det er jo da Øystein Knudsen. Han er sjef for Sivilforsvaret, da, som Knut Oskar nevnte. Og du, ja, du må nesten bare komme opp med en gang, for jeg må bare... Altså, jeg liksom... Sivilforsvaret... Ikke sant? Sivilforsvaret... Dette er jo flottere uniformen. Det er fire sånne gullstjerner og greier. Jeg trodde det var Forsvaret som drev med sånne uniformer, ja. Kommer til det nå. Takk for introduksjonen, og takk for... ...anledningen til å belyse det utfordringsbildet som vi fra Sivilforsvarets side
står i det bildet som dere diskuterer i dag. Både nasjonalt, men kanskje også internasjonalt. Jeg tror innlegget mitt er nok preget til dels av det ganske krevende bakteppet som møter oss gjennom nyhetsbildet hver eneste dag nå. Og det preges også av at jeg har tilbrakt tid med mine ukrainske kollegaer. Norge har et utinformert statlig sivilforsvar som kan trekke linjene sine tilbake til før 2. verdenskrig. Primæroppdraget vårt, det har alltid vært å beskytte sivilbefolkningen i krig. Vi bærer det internasjonale sivilforsvarets merke, den blå trekanten på oransje bunn. Den har samme forankring, samme beskyttelse i Genèvekonvensjonen som det røde korset og den røde halvmåne, som dere sikkert kjenner enda bedre. Jeg skulle ønske i 2023 at siviles krav på beskyttelse i væpnet konflikt og krig kunne tas som en selvfølge. Men jeg tror ikke du skal se mye på nyheter, uansett om det fra Russlands krigføring i Ukraina, eller det som skjer på bakken nå i Midtøsten og på Gaza, til at vi får kraftfulle påminnere om at det ikke tilfelle. Det blir ikke bare neglisjert, men det blir i praksis også bevisst ignorert. Det har, og det tror jeg må ha konsekvenser, også for hvordan vi forbereder oss på kriser som vi selvfølgelig håper aldri kommer til å skje i Norge. I fredstid så er det sånn at vi forsterker andre myndigheters håndtering av hendelser, små og store. Og Norge har altså som ett av ikke så veldig mange land da, opprettholdt både militær verneplikt og sivil tjenesteplikt i sivilforsvaret. Til hver tid så er det ca. 8000 kvinner og menn som avtjener sin tjenesteplikt i sivilforsvaret. Det er samme vei inn som til forsvaret, gjennom sesjon. Vi får god støtte fra forsvarets personell- og vernepliktssenter i inntaket hos oss, og det er de samme kravene som gjeldende for å komme i sivilforsvaret som i forsvaret. I tillegg har vi en krigsreserve, tilsvarende størrelse. Den har Stortinget vedtatt at vi ikke skal utruste og øve før den sikkerhetspolitiske situasjonen tilsier det, når det måtte bli da. Og så kan vi i tillegg kalle inn flere. Jeg glad for at Totalberedskapskommisjonen har formidlet vår tilrådning om at vi nok bør styrke den operative evnen vår i hele krisespekteret. Samtidig så tror jeg heller ikke at vi skal bli for store. Og da jeg litt tilbake til Knut Oskar Giljes innlegg. For meg så gir det lite mening å kalle inn fryktelig mange til sivilforsvaret hvis vi da risikerer å tappe sivilsamfunnet for ressurser som har viktige oppgaver andre steder, for at vi så igjen skal støtte det samme sivilsamfunnet. Så dette er en balansegang som er viktig. De siste 30 årene så tror jeg det riktig å si at sivilforsvaret har vært innrettet, utrustet, oppsatt og finansiert for å løse oppdrag i fred. Det er et oppdrag jeg mener vi gjør og utfører på en god måte, både hjemme og internasjonalt. Det er sånn at våre tjenestepliktige etter fullført grunnkurs, så fordeles de ut i innsatsstyrken vår. Den består i dag av 281 lokale innsatsavdelinger, som det nå heter, med materiellagre i 136 av landets kommuner. I tillegg så har vi regionale forsterkningsavdelinger. De har betydelig tyngre utstyr, telt, lys, varme og så videre, og også betydelig kapasitet på strøm, tunge strømaggregater. Vi har donert ganske mye materiell til Ukraina. Både vinterbekledning, men også en god del av dette tyngre aggregatmateriellet vårt er nå i Ukraina. Det betyr at vi for en periode tar ned forsterkningskapasiteten hjemme til fordel for Ukraina. Det mener jeg en helt riktig prioritering for et land som er i fullskala krig i Europa. Så har vi også avdelinger som er spesielt innrettet for innsats ved kjemiske, biologiske, radiologiske og nukleære hendelser. Og i tillegg så har vi de internasjonale kapasitetene våre. Jeg tror kanskje ikke de er fullt så godt kjent, men Norge bistår med sivilforsvarskapasiteter også til utlandet.
Personellet her er ikke tjenestepliktige. Dette er personell som går på kontrakt for oppdragets varighet. Og gjerne på oppdrag via FN-systemet eller via de europeiske krisehåndteringsmekanismene gjennom blant annet EU. Og så til det utfordringsbildet som vi står i. Behørig beskrevet, tror jeg, både Forsvarskommisjonen og Totalberedskapskommisjonen, og dere har fått det fremlagt også i dag. Men vi ligger der vi ligger, i nord. 2,2 millioner kvadratkilometer jurisdiksjonsområde, mye hav, og et søk- og redningsområde som strekker seg bokstavlig talt til Nordpolen. Og vi har Russland som nabo. Et Russland som ikke bare har gått til angrepskrig mot en suveren europeisk stat, men som også agerer som de gjør i nord. Og for å sitere Forsvarskommisjonen, så utgjør Russland en vedvarende trussel mot norske sikkerhetsinteresser, ikke minst i nordområdene. Og det er ikke så veldig lenge siden statsministeren uttalte at trusselen fra Russland må være dimensjonerende for forsvaret av Norge. Det får også konsekvenser for sivil side, for dette må henge sammen. Jeg har lyst til å gi dere et helt konkret eksempel i fredstid på betydningen av det sivilmilitære samarbeidet og det offentlig-private samarbeidet som vi nå står i, hentet fra Grøtsundhavn nord for Tromsø. Når vi nå har anløp av allierte reaktordrevne fartøy, så er det Forsvaret som sammen med den kommersielle havnen ivaretar sikkerheten rundt fartøyet på militært område. Direktoratet for strålevern og atomberedskap sørger for en plan rundt den helhetlige beredskapen. Og så er det Sivilforsvaret som en nøkkelaktør med våre CBRN-kapasiteter, som da støtter sivile myndigheter rundt havna for å beskytte sivilbefolkningen hvis noe skulle hende. Det skjer i et utmerket samarbeid mellom Sivilforsvaret og Forsvaret, og med veldig stor respekt for at vi har ulike roller, ansvar og ulik myndighet. Det er også et Russland som veldig tett opp til vår felles grense har betydelige lagre og deponier av miljøgifter, radioaktivt reaktoravfall og rester etter tidligere atomprøvesprengninger. Norge har i mange år bistått russiske myndigheter med å sikre dette. Potensialet for at noe kan gå galt er til stede. Det har selvfølgelig konsekvenser for hvordan vi må tenke beredskap på våre fagområder, ikke minst i nord. Og så står vi ikke bare overfor, jeg tror det er riktig å si at vi står midt i konsekvensene av et endret klima. Det blir våtere, villere, varmere. Vi har naturhendelser, og det viser innsatsstatistikken vår. Tall lyver jo sjelden, sånn sett. Vi har naturhendelser i økende antall, i økende omfang og med økende varighet. Og vi får dem på nye steder og på andre tider av året enn det vi har vært vant til. Vi har det liksom hele tiden. Og derfor så maser jo vi litt, da, som også Knut Oskar Grille var inne på, om betydningen av egenberedskap. Vi har nettopp egenberedskapsuken bak oss. Vi vil veldig gjerne at den enkelte av oss, og samtlige i rommet her, er helt sikker på, har tenkt på det. Sørg for å ha det der minimumslagret som i hvert fall gjør oss litt mindre sårbare ved bortfall av kritiske funksjoner som vann og strøm. Men den andre siden av den egenberedskapen handler også om at hvis flere gjør det, så er det lettere for oss på myndighetssiden å faktisk hjelpe de som ikke er så i stand til å ta vare på seg selv. Så dette er en litt sånn todelt tilnærming, men med en klar oppfordring om at vi må ta ansvar alle sammen. Det fritar ikke myndighetene for å måtte planlegge og dimensjonere for beredskap. Vi må også gjøre det. Og da tenkte jeg skulle bare bruke et helt konkret eksempel fra i sommer, altså det siste ekstremværet Hans, som fikk mye medieoppmerksomhet av naturlige grunner, har gitt oss veldig viktige erfarings- og læringspunkter. Både fordi det er en ny type ekstremnedbør på et annet sted enn vi er vant til, kom fra en helt annen retning og et annet omfang enn vi er vant til. Vi hadde nesten 1000 ansatte og tjenestepliktige i innsats under ekstremværet Hans, og hadde egentlig ikke noen sånn veldig ressursutfordringer, men vi hadde et betydelig tilførsel- og framkommelighetsproblem, fordi infrastrukturen gikk ned. Vi fikk ikke ting dit vi skulle ha dem. Vi fikk heller ikke de tjenestepliktige på plass, fordi de var like fast som alle andre. Så vi endte opp med å bruke så mange, og vi hadde altså til sammen 9 sivilforsvarsdistrikt i innsats,
for i hele tatt å komme til det sentrale Østlandsområdet. Hvis vi for tanken hadde flyttet dette scenariet enda lenger nord med de avstandsutfordringene som i Nord-Norge, så hadde dette blitt vesentlig mer krevende. Derfor så tror jeg at når vi nå skal dimensjonere sivilforsvaret for fremtiden sammen med dere andre, så må vi tilstrebe et enhetlig sivilforsvar som skal virke i hele Norge, men vi må i større grad enn før også evne å tilpasse oss geografisk. Både hva gjelder forhåndsutplassering av materiell og personell, men også i forhold til hva slags type materiell vi trenger i ulike deler av landet. Så mer differensiering enn det vi kanskje har hatt. Og så, med konvensjonell krig gående i Europa, så må vi også refokusere på de tradisjonelle sivile beskyttelsestiltakene. Og for oss så handler det om befolkningsvarsling, det handler om evakuering, og det handler om trygge oppholdssteder. Jeg veldig glad for at vi nå har fått på plass nødvarsel på mobil. Det et viktig supplement til disse tradisjonelle tyfonene våre, som vi testet et par ganger i året. Jeg blir jo alltid litt sånn ekstra våken hvis de går av på en tirsdag. Det litt sånn, ups. Men tyfonene kan ikke gjøre annet enn å si at noe har skjedd. Søk informasjon. Den nye nødvarsel på mobil gir muligheten til å si hva som har skjedd og hva man ønsker at befolkningen skal gjøre. Vi har masse erfaringer med det, sist under Hans, og det blir helt sikkert forbedringer fremover. Det kun politiet i fredstid, bare politiet, som vil sende ut nødvarsel på mobil i det systemet. Sivilforsvaret skal kunne gjøre det i krig. Vi må også begynne å se på evakuering av større befolkningsmengder enn det vi kanskje tradisjonelt har gjort. Det lenge siden vi hadde planer for det. Det kommer til å kreve veldig nært samarbeid mellom de viktige aktørene, særlig politiet, nødetater, statsforvalter, sivilforsvaret og kommunene. Og så må vi diskutere trygge oppholdssteder. I fredstid ikke så vanskelig, fordi da handler det mest om å flytte folk fra et sted hvor man utsatt til et annet sted som tryggere, og vi kan bruke hotell og idrettshaller og alt sånt. Så fort vi beveger oss opp på den kriseskalaen, så blir det mer krevende. Da snakker vi dekningsrom og tilfluktsrom. Norge et av de landene som fortsatt har et tilfluktsromskonsept. Vi har en dekningsgrad i dag på litt under 50% av befolkningen. Den har aldri vært mye mer enn 50%, heller ikke på høyden av den kalde krigen. Så vi ikke så mye under det vi hadde. Tilstanden på dem varierer veldig. Cirka en fjerdedel har oppgraderingsbehov. Men, og dette er viktig, selv de rommene som i dårligst forfatning gir bedre beskyttelse enn om vi ikke har dem. De kan fortsatt brukes. Kanskje ikke de ideelle steder å oppholde seg, men i valget mellom å være utenfor, så tror jeg de aller, aller fleste ville foretrukket å være inne. Vi har levert anbefalinger på hva vi nå bør gjøre. Det vi har sagt er at vi bør ta godt vare på de rommene vi har, og bør nok også oppgradere noen av dem. Det har selvfølgelig en kostnad, og det har Totalberedskapskommisjonen også påpekt. Og så får vi se hva oppfølgingen av dette blir. Nå har jo rapporten vært på høring, og departementet skal følge opp. Men vi har i hvert fall gitt ganske tydelig råd på hvordan vi bør tenke. Og så i tillegg, dette landet er fullt av underjordiske garasjeanlegg, parkeringsanlegg, veitunneller, T-banesystemer, som vi tror også med fordel kan brukes til dette formålet, ikke som tilfluktsrom, men som dekningsrom. Det den klare anbefalingen også fra våre ukrainske kollegaer, som nå bruker det systemet de har, for alt er verdt. Det har en lavere kostnad enn å bygge nye tilfluktsrom. Kostnaden for å bygge nye, hvis noen vil ha interesse av det, så regner vi ca. 1 milliard kroner per prosentpoeng økning i dekningsgrad på landsbasis. Så går fra 46-47% til 1 milliard, og så er det bare å begynne å plusse på. Det blir dyrt altså. Så derfor så tror vi det å utnytte andre løsninger er en klok løsning. Avslutningsvis så tror jeg at fremtiden for oss kommer til å havne om et sivilforsvar med lokal tilstedeværelse, som har kompetent personell, som har mer og bedre mobilitet og utholdenhet enn det vi har i dag, tilstrekkelig og riktig materiell, og samtidig at vi nå mestrer denne balansengangen mellom det offentlige og private, og ikke trekker for mange ressurser ut av viktige virksomheter inn i myndighetsapparatet. Der er også mine ukrainske kollegaer veldig tydelige på. De kjemper en eksistensiell krig på eget territorium, men de gjør også alt de kan for å holde et moderne samfunn gående samtidig som det skjer. Det er også noe vi er nødt til å tenke når vi nå skal planlegge for fremtiden, gitt det bildet vi står oppe i. Tusen takk for oppmerksomheten.
Ikke gå. Går ingen sted. Jeg trenger litt hjelp fra sivilsamfunnet til å få... Nei, vi fikk ikke de bordene. Der står vi her uten bord. Dere som var med tidligere, Erling Sæther, hvor du? Har ikke gått. Der du, og så har vi Harry Horge der, og så har vi Knut Oskar der. Har dere mikrofoner fortsatt? Du hadde ikke noen mikrofon, du. Ta og så grab en mikrofon og ta på deg den igjen, Erling, og så kan jo du få lov å stå på den plassen du hadde, du da, som... Så kan vi stå bortover her. Eller har vi en sånn... Vi har en håndholdt som han har fått... Ja, men da gjør vi det motsatt. Da må dere... Ellers blir det gærent for meg hvis jeg må stå på den siden. Jo, nei, men det var det med uniformen. Du skulle komme tilbake til det, sa du. Sivilforsvaret har vært uniformert siden 1952. Jo, nei, jeg vet det, men jeg synes den var så flott. Den har vært sånn ganske lenge, cirka, som vi så, 2000 og, denne versjonen, 2007, tenker jeg. Nettopp. Jeg fant den liksom en jakke med litt sånn i dag, da, sånn at jeg skulle være... Vi kan jo kalle deg inn, da, sånn at du får en ordentlig. Ja, veldig bra. Kanskje det. Hva skulle jeg sagt? Jo, alt dette, jeg vil snakke om samarbeid, fordi at dere har nå da beskrevet behov og muligheter og alt dette med hva dere har ansvar for og hvordan dere skal få tak i folkene og bemanne. Og dere har vært innom det, at vi må samarbeide sånn. Men det er jo en situasjon da, som dere alle fire har beskrevet, som er, som det eskalerer på alle bauger og kanter. Så vi begynner med da... deg som sluttet, Øystein, først, hva de største utfordringene når det kommer til samarbeid? Altså, jeg mener jo at vi har et godt samarbeid innenfor rammen av totalforsvaret. Jeg tror noen av de anbefalingene som kommisjonen har kommet med, dette å lage en mer enhetlig rådstruktur fra liksom lokalt, regionalt til sentralt nivå. Vi har mange av de elementene på plass. Vi har kommunale beredskapsråd, vi har fylkesberedskapsrådene, vi har sentralt totalforsvarsforum. Det å utnytte det potensialet, det har jeg tro på. Vi har fordelen av å være et lite land. Folk kjenner hverandre. Det er samarbeidsvilje. Jeg synes ofte vi blir som, snakker om den der at ligger unna det min, meg, deg. Det er ikke ofte jeg møter den. Jeg synes jo ekstremværet hans er et kjempegodt eksempel på alle gode krefter. Trekker i samme retning. Så potensialet for samarbeid, det er der. Og så handler det kanskje om å se på hvilke strukturer bør vi få på plass. Men det er sjelden liksom, jeg møter at det er, noen, det er ikke noen vond vilje. Jeg har troen på at man finner fram. Jeg vet at du sliter litt med å høre. Hørte du noe av det han sa? Fra ditt ståsted, samarbeid. Hva er de største utfordringene? Jeg hører dere når jeg snakker nå. Ja. Nei, altså, som jeg prøvde å si i innledningen min, da, så opplever jeg at logistikkselskapene er ikke med på dette nå, i motsetning til tidligere, da jeg var involvert i ledelsen, for eksempel i Lindegods og Schenker, så var vi engasjert i vedvarende samarbeid. Men kanskje jeg kunne spørre sivilforsvarssjefen om jeg tar feil i dette. Det gjelder altså logistikkbedriftene. Jeg kan bruke NATO-øvelsen i 2018 som eksempel. Da hadde man jo et betydelig strategisk samarbeid for å sikre både fremføring, transport, forsvar gjorde avtaler med kommersielle aktører. Men det jeg tror du har et poeng i er at å finne næringslivets plass i de formaliserte organene for samarbeid, der tror jeg det er et potensial, og det har kommisjonen pekt på. De møtes nok i kommunale beredskapsråd, også til dels på fylkesnivå i fylkesberedskapsrådene. Og så er det på en måte et behov for å se på hvor skal vi finne inngangen for næringslivet på sentralt nivå. Hvor er plassen da? Der har jo kommisjonen noen anbefalinger som jeg tror det er verdt å se på. Og da har vi jo det forslaget som kommisjonen foreslo, som vi har oppskriften på fra næringslivets side, som jeg nevnte. Bare gjenta det som vi...
Ja, det er Næringslivets sikkerhetsråd sammen med kanskje Næringslivets sikkerhetsorganisasjon. Begge er eid av NHO-systemet, slik at det er ferdig laget. Det er bare for myndighetene å koble seg på og begynne å snakke vedvarende om beredskap, og ikke bare fra tilfelle til tilfelle. Du, Oskar. Jeg kan jo fylle litt på, for det er bredere enn som så også. Vi testet det under Hans, under DSB sine samvirkekonferanser, som var daglige foreteelser. Da representerte undertegnede noen dager, også Odin Johansen fra NSR i andre sammenhenger. Da var det Virke og Spekter og alle de større organisasjonene innenfor næringslivet som var enige om at vi hadde en felles sak om å dele informasjon, sørge for å gjøre de ressursene som fantes gripbare, som er det nye ordet for oss sivilister. Men det er under videre utvikling nå, men i spor av det du snakker om der, som kommisjonen påpekte. NHO er helt med på de notene, og vi andre blir litt sånn fotosoldater i sammenhengen for å få dette til å funke. Så to be continued, som det heter. Det kommer senere. Mer. Harry Jorg, du er også, altså du sitter i heimevernssystemet, og du er i fylkesberedskapsrådssystem og så videre. Er det store lokale forskjeller, sånn som du ser når det gjelder hvordan samarbeid fungerer rundt om i landet? Virker det nå? Nei. Jo. Nei, ikke så spesielt. De aller fleste tenker i samme retning. Den største utfordringen er vel kanskje mangelen på personell. Og at vi sliter litt med å få fylle den strukturen vi skal ha da. Og det er jo der problemet, i den grad man kan kalle det, kommer inn når også det sivile samfunnet vil bruke de samme ressursene som vi ønsker. Og gjøre den vurderingen, sant? Men jeg opplever vel at om det er i Finnmark så det nesten ikke bor folk, eller i Oslo som det er for mange, så opplever jeg at den interaksjonen som vi har både internt i Forsvaret og så for så vidt ut med de sivile aktørene er bra, forutsatt at vi evner å kommunisere det vi faktisk ønsker å si. For det er nå en gang sånn at det som vi, og det har jeg jo fikk tilbakemelding på, så vi bruker både ord og begreper, sånn som ikke, og fritagsordning, hva ligger det egentlig det, og så videre. Sånn, så vi har jo litt utfordring med oss å få kommunisert dette utrett til de som sitter her da. Og få en, ja, så vi må ta noe tak der. Men den største utfordringen er ikke nødvendig samarbeid, men det er mangelen på ressurser, tenker jeg. Vi har også da sagt at det er anledning til å stille spørsmål for, eller komme med synspunkter for dere her, og der har vi da en mikrofon som da får ben å gå på og kommer i. Det var her borte på enden. Jeg er Vigdis Amundsen fra Samfunnssikkerhet. Mitt viktigste tema er forebygging av brann. Jeg har merket meg alle brannene i industrien. Har hatt en vedvarende bekymring for den over tid. Så lurer på hva med å gå fra å være Norgesmester i brannslukking til å bli Norgesmester i brannforebygging. Den kan jeg ta, fordi jeg til og med nå er leder for en arbeidsgruppe innenfor norsk standard som skal se på akkurat den problemstillingen. Fordi bransjen er jo åpenbart ikke fornøyd med det. Så de har definitivt den ambisjonen, men da skal jeg ta det jeg pleier å si. Vi må slutte å kaste batterier i søppel. Det er vår skyld. Det er helt seriøst vår skyld. Det er så mange batterier i alle varianter som kastes i vanlig avfall og som tar fyr. Det er en fantastisk tennkilde vi hiver i søppel når vi... Ja, det er bare det lille der. Så det må vi slutte med. Og så må bransjen jobbe med masse tekniske ting, men forebygge dette er kjempevanskelig, men vi er i gang. Neste fredag er første møte i den arbeidsgruppa, faktisk. Norsk standard. Flere spørsmål? Alt er liksom krystallklart for alle. Ingen har noe... Jeg kan si litt. Ja, vær så god. Ja, fordi det er veldig bra det du snakket om med den regionale modellen for vurdering av fritak. Helt nødvendig, tenker jeg.
Og så er det også viktig å tenke på at hvert scenario, hver type hendelse vil gjøre at de som er samfunnskritiske eller samfunnsviktige er forskjellige. Nå var det helse som var heltene i pandemien. I et helt annet type stort scenario så er kanskje ikke det relevant i det hele tatt. Så da er det andre som vil være de som må ha fritak. For det er, og da må vi bruke også disse analysene av krisescenariene til DSB. Jeg sa at jeg stilte spørsmålet til, eller vi stilte spørsmålet til næringslivet på hva kan skje hos dere. Vi har en god del av de svarene i den rapporten. Så det er helt basic for alle som driver med samfunnssikkerhet og beredskap i Norge. Den må man kunne, og det må man forholde seg til, rett og slett. Da har man et utrolig godt utgangspunkt. Du nikker intenst. Nei, jeg kan bare supplere litt med erfaringene fra pandemien som Knut Oskar er inne på. Altså, vi har jo da en fritaksordning. Den sier litt om hvilke personellgrupper vi ikke tar inn i Sivilforsvaret. Under pandemien så ble det også gjort skjønnsmessige vurderinger som da ikke handler om å gi fritak, men rett og slett å la være å kalle inn visse grupper personell fordi de hadde viktige oppgaver, ikke nødvendigvis kritiske. Norge opererer med 14 samfunnskritiske funksjoner som Stortinget har vedtatt. Under pandemien så hadde vi de 14, og så var det en hel rekke andre oppgaver som også ble viktige. Da unnlot man å trekke på det personellet. Et av de erfaringspunktene som vi har fått fra våre ukrainske kollegaer som står på en måte midt i det verste, Det handler jo om at jo høyere opp på kriseterskelen du kommer, altså jo mer eksistensiell krig du står i, jo høyere blir også terskelen for hva som er kritisk, for da må noen slåss. Mens i deler av Ukraina, hvor det ikke pågår kamper, så skal jo normalsamfunnet gå så mye som mulig. Så det er litt som Knut Oskar er inne på, fritaksordninger som er mer sånn regulative, og så er det noen skjønnsmessige vurderinger som må slå inn, men de må være kunnskapsbasert. Så jeg er veldig glad for at vi har litt sånn felles initiativ på å finne ut hvem er det av mine som eventuelt jobber i et industrivern, som kanskje da ikke bør være hos oss, så vi kan lage et rigg rundt det. Men det må være kunnskapsbasert. Så et eksempel på godt samarbeid. Lyst til å stille deg et spørsmål, Erling Sæther. Du leder jo nå da, er styreleder for en helt ny organisasjon, med var det over 1000 transportbedrifter, du sa? 1000 transportenheter med 1000 ansatte. 1000 enheter, ikke sant? Ja, nettopp. Men ikke sant? Ja, 1000 transportbedrifter, det var litt mye. Men 1000 transportenheter, 1078 tror jeg det var, eller noe sånt. Hvordan er liksom stemningen, eller altså viljen til å bidra inn i totalberedskapen blant folka dine? Altså, er det dette, yes, vi må prøve å bidra så godt vi kan, eller er ikke man opptatt av det? Jeg tror nok at befraktere, meglere, sjåfører, som er jo de viktigste i dette spillet, det er de som gjør jobben. De er ikke til daglig opptatt av beredskapssamarbeidet med myndighetene. Men de er beredskapsbedrifter, som jeg prøvde å peke på. De lager en plan, og deretter lukker de alle avvik. De er i beredskapsmodus egentlig når de er på jobben. Så det er egentlig bare å by på den kompetansen til myndigheter og andre organisasjoner da. Så det er vel sånn, tror jeg, vi det er da. Jeg kan jo egentlig stille samme spørsmål til deg, Knut Oskar, fordi at du nevnte jo dette her at det er lovpålagt virksomhet, alle må ha industrivern, og du beskrev for oss at det fungerer, at alle har det, og de har, gjør det, de skal, og så videre, og så videre. Men igjen, hvordan er det liksom, må vi holde på å træle med dette, eller er det noe sånn, Nei, det er... særlig da inspirert av, jeg håper å si inspirert, det er feil ord, men altså i den, gitt den farlige og truende situasjonen vi er i da. Nei, jeg opplever kanskje stikk motsatt. Folk er superengasjert. Folk brenner for å kunne bidra lokalt, internt i sin bedrift for industrivernets del, men ja, blant annet den diskusjonen vi har, det er jo, disse hodene er jo ofte veldig beredskapsfokusert, sånn at de har et engasjement som gjør at de er medlemmer i både det ene og det andre og det tredje, og så videre. Så nei, det er heller det motsatte, å få sortert dem når det eventuelt drar seg til. Så engasjement og vilje, nei, det står ikke på det. Vi er klare, ja. Eller de er klare vi også. Og nå nikker du enda mer, dette er ditt inntrykk også. Sånn rent generelt. Altså jeg tror, vi ser jo dette, ikke sant? De som da får brev i posten fra oss, om at nå er du innkalt til tjeneste i Sivilforsvaret, de har jo absolutt ikke meldt seg frivillig, ikke sant? Dette er pliktig. Så er det alltid noen som når de da møter på dag 1 på gruppekurset, som er, hvorfor må jeg dette? Og dette er jo ikke det jeg har lyst til å bruke tida på. Men det vi ser, når de da står i andre enden av kurset og skal dra hjem,
Da er det litt sånn Kompani Lauritzen-stemning med gråt og ikke lyst til å dra, og dette gir mening. Så vi ser veldig sånn skifte i løpet av de ukene de er hos oss, at dette gir mening. Så tror jeg for å være helt riktig at, eller, at vi ser en endring nå gitt det beredskapsbildet vi ser i pressen. Det er et annet engasjement for at dette vil vi være med på, og det er fint. Vi har et spørsmål til. Ja, det har, vi har registrert ikke mindre enn tre interesserte her nå, så da tar jeg de i rekkefølge. Den første var her. Ja, det er Tommy Beck som er sekretær i Nedre Romerike Forsvarsforening. Mitt spørsmål går til sjefen i Sivilforsvaret, fordi vi hadde på vårt årsmøte opp en resolusjon, en uttalelse om Sivilforsvaret. Og da lurer jeg på, hva mener du må gjøres for å bedre Sivilforsvaret nå? Har det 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 trenger, eller må det organiseres annerledes, eller trenger det mer midler, for eksempel? Takk. På direkten. Vær så god. Som jeg sa i innlegget, vi har heldigvis fått en budsjettmessig styrking de siste to årene. Det har gått til å dekke etterslep hos oss og fått oss i riktig retning for å tilpasse et nytt bilde. Og så har jeg vært tydelig på, og det sier også Totalberedskapskommisjonen, at vi må fortsatt jobbe for å styrke den operative evnen. Og det handler om hoder, det handler om å ha nok folk, både i fred, krise og krig. Og så har vi fortsatt behov for å tilføre materiell, særlig for å styrke mobilitetsevnen vårt og flytte oss rundt. Og Hans er et veldig godt eksempel. Kom oss til der hendelsene skjer. Så det er fortsatt behov for å jobbe for et enda bedre sivilforsvar. Men jeg synes, og det er jo ikke ofte etatsjefer kan si det, jeg er også veldig glad for de ekstra midlene vi har fått. Altså. De har gjort en reell forskjell. Veldig bra. Og så har vi bak her, tror jeg. Ja, det er Nils Sandberg. Jeg avsluttet min tid i Forsvaret her i fjor, etter å ha jobbet da over 20 år med beredskap, planverk, sivil-militært forhold. Og det jeg ser over egentlig mange år er jo en veldig positiv utvikling, hvor det er mange har gode ideer, godt samarbeid, mye initiativ, ikke minst vilje. Men det jeg ser også, eller har sett også over tid, er at på et eller annet tidspunkt så kommer det en og sier, hvor mye koster dette? Og så stopper de gode ideene opp. Og det er, liksom, det er kanskje litt åpent, vanskelig spørsmål å svare på, men hva kan vi egentlig gjøre for at den enkelte, det være seg bedrift, organisasjon, skal se egentlig nytteverdien i å bruke disse midlene på den egenberedskapen, så kommer totalen til gode? Dette kan vi jo ta en runde på. Hvem vil begynne? For oss er det til dels lett i og med at vi er et tilsyn og det er et regelverk, og de skal for eksempel øve 4 eller 2 ganger i året. Det er det for øvrig, det er helt korrekt det du påpeker. Det koster litt penger, det koster litt effort. Og da er det fort gjort at det handler i konkurranse med andre ting man også må gjøre. Men vi fører jo da tilsyn som sagt og sjekker at de faktisk gjør det. Og det gis ganske mye avvik på akkurat det. Så det er litt sånn urettferdig at jeg skulle svare på den kanskje, men jeg gjorde det da. Så. Nei, og her er det jo litt sånn etatsjefsrollen, ikke sant? Jobben min er jo å gi de beste faglige anbefalingene jeg kan til overordnet myndighet, og så er det noen politiske veivalg i forhold til den prioriteringen. Men det er jeg veldig glad for at vi har fått nå, da, ikke sant? Nå har vi fått 2 parallelle kommisjoner som dekker både forsvarssiden og totalberedskapssiden, og begge skal ses i en sammenheng. Det er et viktig skritt i rett retning, så vi får liksom ting til å henge mer sammen. Og så er jeg spent på det som da vil komme til neste år, som er den politiske oppfølgingen av det som ligger. Men jobben min er jo som alle andre ledere i dette samfunnet og sier at her bør vi gå og sette med rene faglige øyne og så slå politikken inn i neste runde, og sånn skal det være. Vi har der så et spørsmål, ja. Det er bare igjen. Altså, jeg kan ikke dy meg. Jeg bor på Kongsvinger. Og vi skulle i fjor ha 10 avganger med svensk tog. Vi har cirka 3-4, du kommer an på dag. Og i morges når jeg kom, så var det et svensk tog. Tog sto klar på Kongsvinger stasjon og tok med seg passasjerer til Sverige. Så for meg virker det mer som prat. Det skjer ingenting. Samtidig så sitter vi alltid og venter på at det kommer et imotkommende tog. Ok, og så for eksempel i Sverige har de bygd, for jeg er ekspert på Norden, så i Sverige har de bygd ut jernbane til Haparanda ved finske grenser til Tornio. Og den ble ferdig i 21 for også persontrafikk. Og nå så skal Sverige bygge ut til Umeå 2 spor. Og ja, jeg kan bra svensk, men jeg skal ikke si mer. Men når jeg snakker med svensker så får jeg svar.
Hvorfor har ikke Norge gjort noe? Det går 10 tog fra lille Charlottenberg til Stockholm hver dag, fra morgen til kveld. Men jeg forstår, hva tenker dere om det her? Det skjer ingenting. Unnskyld meg. Skulle ha hatt min gamle sjef Tor Gjermund Eriksen, som nå er ny sjef for Bane NOR her, tror jeg, hvis vi skulle ta den diskusjonen. Det er vel ikke så lett for herrene her å egentlig... Ikke engang med bakgrunn for sporveien, så kan jeg hjelpe deg med det jernbanen, men T-banen går. Vi får si som politikerne sier, vi får legge det til protokollen, og så får vi ta det til etterretning. Var det flere... Ikke registrert flere. Jeg har et spørsmål til Knut Oskar Gilje, og det gjelder jo beredskapsplikten du var inne på. Var det ikke det du sa? Bistandsplikten, ja. Jeg har bare et liksom, detaljspørsmål. Hvordan anmodes det om det? Hvem er det som gjør det? Er det politiet? Og i hvilken retning går bistandsanmodningen? Følger stort sett vanlig nødetatsspor, ja. Så den som har ledelsen på skadested, og i vanlige tilfeller vil det være politiets innsatsleder. Det kan også være kommunen som har en utfordring litt over tid. Og det er litt det jeg skal ned og snakke med NK-en til Øystein nå, for å se hvordan vi kan bli en tydeligere aktør, også sammen med sivilforsvarsdistriktenes lokale styrker. Som vil være sånn typisk sånn kommunalt spor, da. Eller ved store hendelser, langvarig flom, langvarig skogbranner og så videre. Så det er jo litt derfor jeg snakker om dette å bli kjent lokalt. For det er alle som har en offentlig beredskapsjobb, for å bruke et litt rart uttrykk, de kan spørre lokal bedrift. Men bedriften, som jeg sa, skal sørge for at de varetar sin egen beredskap. Så de kan ikke tømme seg. Det er litt sånn som Norge nå, du snakket om at dere nå gir bort en del utstyr eller låner bort. Man må passe på at man ivaretar sin egen beredskap. For en del av virksomhetene så er det jo store potensialer i kjempeeksplosjoner og branner som de må kunne håndtere. Så noe kan de miste med. Men det er politi, altså redningssporet da, for å si det sånn, rednings- og nødetatssporet. Vi er jo sånn på slutten av en dag hvor vi har snakket veldig mye om beredskap, selvfølgelig, for det er derfor vi er her, og sårbarhet. Utgangspunktet var jo denne kommisjonsrapporten, som vi har fått presentert, og vi har diskutert, og vi har konstatert at det er kommet 241 høringsuttalelser, og at arbeidet nå fortsetter. Så hvis vi liksom skal skrive et referat fra denne dagen, da oversende til statsråden som var her på morgenen, hva er liksom det viktigste, hvis dere skal peke på hva som er det aller viktigste som må skje nå fremover i behandlingen av denne rapporten videre, så kan vi begynne med sivilforsvarssjefen på det. Korte budskapet fra meg er å videreutvikle et sivilforsvar som er tilpasset det utfordringsbildet vi står i nå og fremover, som jeg sa i innlegget. Både når det gjelder personell og materiell, tilstedeværelse og evne til å agere i hele krisespektret. Fred, krise og krig. Hva sier industriverden? Ja, de ville gjerne tenkt seg litt om, men samvirke er jo veldig vesentlig for oss. Så rett og slett å følge opp det sporet som redningstjenesten i Norge egentlig har begynt på. Det er viktig i vår verden. Og da leverte vi blant annet et innspill på at det må tvinges fram mer felles øvelser. På PLIVO, altså pågående livstruende vold, så har man fått til et system hvor det faktisk skjer at nødetatene jobber sammen. Det har begynt å komme noe lignende innenfor farlige stoffer, CBRNE, som det heter på fagspråket. Jeg tenker at skriver dokumentene fra DSB som sier hva som kan skje her. Det bør vi øve på. Som samfunn, altså de ressursene som finnes lokalt, bør ha det som på en sånn fast øvelsesplan. Og så som det var påpekt her nede, ja, men da må det nok også følge noen penger med. Hva sier du fra forsvaret og fra vernepliktsenterets side? Jeg må svare ut fra mitt ståsted, og det er vel igjen personell mangel, og så er det også materiell. Vi mangler jo for mye av alt til å kunne ivareta militær sikkerhet i Kongeriket Norge, opplever jeg da. Og jeg tror kanskje ikke det er så langt unna sannheten.
Og så er det litt sånn, kanskje litt personlig, jeg skal vokte meg vel selvfølgelig, men det oppleves vel også at man styrer butikken som om det er en vanlig virksomhet som selger skruer og muttere på et vis da. Altså, de som sitter på Løvbakken har kanskje noen, bør gjøre seg noen tanker, tenker jeg, i forhold til sikkerhet, beredskap og alt som har skjedd frem til nå, både 22. juli for eksempel og alle sånne ting, men også det som skjer i Ukraina da. Det tar lang tid å bygge opp igjen et system som har vært bygd ned over de siste 40 årene nesten. Du har jo allerede vært inne på en del ting som rapporten påpeker, og som du sier, ikke som du trodde var der fra før. Men vil du ha de tre punkter? Veldig gjerne. Punkt 1. Få i gang den nasjonale forsyningsberedskapsorganisasjonen. Punkt 2. Opprust beredskapsarbeidet på fylkesnivå. Punkt 3. Konkretisere rapportens anbefalinger. De er generelle. Det er mange formuleringer om analyse og utredninger der, så kom i gang med konkretiseringen. Var det en oppsummering som dere også kunne slutte dere til? Det er veldig bra. Da skal jeg si hjertelig tusen takk til dere. Jeg skal få opp... Det er noen sånne poser her, er det ikke det? Og så er det mer applaus. Husk på treningsprogrammet vårt. Tusen takk. Vær så god, den til deg. Vær så god, den er til deg. Sånn, jeg vil kanskje få den først og takke etterpå. Det er mer ordentlig. Hjertelig takk. Og hjertelig takk. Sånn. Og så er det en post i programmet som da går ut, fordi... vedkommende, nemlig redaktør i VG, Hanne, nå har jeg glemt hva hun heter til og med, Skartveit selvfølgelig, Hanne Skartveit, hun har altså da, så vidt jeg forstår, rett og slett bommet på datoen, og hadde forberedt seg til å komme neste tirsdag, så da er jo ikke vi her. Så her er da Hanne og Knut Helge, som da åpnet konferansen, og som da ikke fikk noe applaus, sånn at det må de få nå. Og da gjorde jo Erling Sæther en veldig grei oppsummering, synes jeg. Men Hanne, hva er det viktigste vi skal... ta med oss ut fra denne dagen? Holde budskapet varmt. Dette er ikke noe høyinteresseprodukt generelt i samfunnet, så vi må alle sammen hjelpe til med å holde dette oppe. Høyne interessen. Dette her er et så viktig budskap. Og som kommisjonene begge to påpeker, det haster. Det er nå. Du ser ikke, hva er det som sitter sterkest igjen fra denne dagen? Ikke sant, hva er de viktige ordene nå? Engasjementet er selvfølgelig viktig, det er vi opptatt av i frivillige organisasjoner, at folk ute bidrar, engasjerer seg, får politikerne med seg, fordi som så mange har vært inne på her, så kan vi sitte i våre små kontorer, og det samme kan folk gjøre ute i bedrifter eller hvor de nå måtte befinne seg. Det er... politikerne som må sette retning, og når retningen er sagt, så må det faktisk finansieres. Det holder ikke med ord, det må handling til, og da må det penger og finanser bak, uten det skjer ingenting. Da er det egentlig en grei avslutning på dette. Så ja, dere kan jo få lov å takke for dere selv, men jeg kan jo få lov å si tusen takk for at jeg fikk lov å være her sammen med dere i dag, og tusen hjertelig takk til dere som har vært her sammen med oss. En liten ting. Jeg vil også si det. Dere fikk utlevert noen evalueringsskjemaer da dere kom i dag. Vi setter veldig stor pris på om dere kan legge de i utfylt tilstand i den boksen som står ved utgangsdøren. Kjempefint, og tusen takk. Og så kan jeg opplyse om at konferansen blir lagt ut på YouTube, så hvis noen har behov for å få med seg noe på nytt igjen, så må dere gjerne det. Tusen takk for i dag. Tusen takk.